3, 2, 1 Velkommen, Nordpodden, Thomas Brattbakken. Tusen takk. Hvordan føles dette? Spennende. Spennende? Helt jævlig, eller ok? Ja, ok. Ja? Det jo første gangen jeg med på dette, så det kan bli moro det. Du klar for å legge sjela på bordet og bare blamere deg helt, liksom? Berett ut. Alt. Nei, vi har jo talt deg litt på telefon, og litt flere, så har vi en del felles venner. Ja, det har vi. Så vi skal prate litt om livet ditt, ja. Oppvekst og, ja. Og det som blir kanskje liksom grunngreia nå jo den mobbing, rett og slett. Ja. Det mye av det blant folk om dagen. Det det? Ja, det tror jeg. Så det ikke bare noe drevet gamle dager, vi driver på ennå? Det tror jeg. Det tror jeg det veldig mye av. Ja, tror du det? Ja. Ja. Hvordan... Hvis du forteller meg litt om historien din, da. For det, du har jo på en måte lidd av dette i voksent liv også, altså bivirkningen, ja. Eller altså ettervirkningen. Men hvordan opplevde du oppvekst og skole? Oppvekst og skole har egentlig for meg, jeg prøver å glemme mye av det. Ja. For å komme meg videre. Ja. Jeg ble jo veldig mye mobbe på barneskolen, blant annet. Barnehagen, det husker jeg ikke så mye ta, uten at jeg stupte ned et berg opp i barnehagen, og folk lot av meg. Men barneskolen der ble jeg mobbe en del. Ja. Og jeg husker mye av det på en måte, men på en annen måte også har jeg prøvd å lokalisere det ut. Ja. För att i det hela tatt kunna klara att visa att jag kan vara en mycket bättre person än det jag egentligen var den dagen då. Ja. Men var du så gæren person när du gick på skolan? Jag tror inte det. Nej. Det är mycket av det jag inte husker för det jag prövade egentligen bara att vara mig själv och leka och ha det moro som alla andra unga. Ja. Men det var liksom grundlaget för att jag skulle bli mobbad, det vet jag inte. Nej. Mycket av det känner nog säkert på grund av föräldrarna mina säkert, för det är ju det som jag har då kommit mig eftertid i huvudet mitt då. Ja. Så var det mobbingen gick ut på? Alltså hvordan? Nej, att jag började att bli tjukk, gå rund. Inte faktal, det är alla andra. Ja, det är alla andra faktal då. Ja. Hvor tidlig var det du begynte å legge på det, ja? Skal vi se, det måtte vel være i 3. og 4. klasse, tror jeg. Ja, så før 3. og 4. klasse så var det ikke noe særlig overvektig, liksom? Jeg var nok sikkert litt grann, da, men også mye, det... Trinn, som de sier. Vi kan si det. Ja. Ja. Men å si tjukk, altså hva... Hvor altså forklare hvor tjukk altså var du kulrund når du gikk i 3. og 4. klasse så at det ble et hinder for deg på en måte eller? Nei, jeg følte ikke at det var et hinder for meg der og da. Nei. Men ettersom jo eldre jeg blir da eller ble og jo mer jeg så på andre folk at liksom at de er jo shipshape. Det er jo fine folk. Mm. Offiserer jeg sånn vet. Mm. Og jo eldre jeg ble, så skjønte jeg jo hvorfor det egentlig, for jeg åt jo egentlig det jeg kom over. Ja. Men dette synes jeg litt sånn der, rart for det. Så klart, altså, vi har gener, og det kan være sykdom, det kan være mye. Men jeg tror det også liksom mye heldig, altså, psykiske helse kan jo på en måte provosere oss til å være litt usunn i matveien, men hvordan klarer han å legge på seg så mye liksom, at han blir plukket på i så tidlig alder, tror du? Altså, hva? Det er nok... nei, det er jeg faktisk litt usikker på, men det tror jeg har litt med det at du vil føle deg vel hele tiden. Ja, det gjør han etter han etter, da. Ja, ja, jeg pleier som regel å gjøre det ganske ofte. Ja. Jeg har ikke gitt henne enda. Nei, jeg er at jeg kommer over og tatt fisk. Ja. Og der blir jeg mobba før i dag, da. At jeg tatt fisk. Ja, men det er greit. Det er positiv mobbing, da. Det er greit. Ja, det er greit. Gjør meg ingenting. Så det, nei, og da... Det er liksom... Andre foreldre, da, har jo liksom sett dette problemet
med foreldrene mine i oppveksten. Mm. Og jeg kan jo ikke skylde på at jeg ikke har hatt bra folk rundt meg. På hvilken måte da, mener du? Nei, det foreldre som har engasjert seg, tiet meg med meg på forskjellige aktiviteter i forhold til med vannski, fjellturer, hytteturer. Ja, så foreldrene var aktive med deg på en måte? Ikke, ja, på en måte, men ikke mine foreldre. De var jo vel med da, på mye. Var de trinne dem også, eller? Hæ? Var de overvektige dem også? Ja, mor var det. Ja. Hun var det. Og han far, han middels. Middels, ja. Ja, ja. Ja. Normalt. Normal kropp. Ja. Så, og folk liksom... Det må vi prate om, normal kropp. Altså, hva er normal kropp? Alt er egentlig normalt i dag, tror jeg. Det er... ja, nei, det er, jeg vet ikke. Det er, folk er både tynne, litt grøvere, folk er ganske runde. Mm. Men da begynner det jo å bli eventuelt en sykdom, da. Mm. Så... Det virker som at det blir en sånn sirkel, dette her. For det, altså, nummer en nå i dag, da, så er det på en måte farlig å tale på det. Ja. Ja. For da du kan prate på det, så erter eller mobber jeg der. Altså. Og det er jo ikke det som er greia her. For vi alle... Vi alle er anslis, vi alle ser annerledes ut. Ja. Selv om ikke jeg, det gikk opp for meg at jeg ikke var en kjekkass og ser som Brad Pitt, så kan jeg på en måte ikke føle meg mobbe for at jeg ikke ser ut som dummel. Det er noe jeg har på en måte. Ja. Men så har vi på en måte også noen tilfeller der vi på en måte et oss inn i det helseskadelige. Da. Ja. Og det er litt trist. Ja. For det korter ned på livet, eller at det går utover livskvaliteten? Det går utover stort sett det meste. Ja. Så er det da at du føler trangen for at du må ete hele tiden, da, ikke sant? Og trang, altså er det bare at du er fysen på noe, eller hva? Ja, det er jo. Det blir jo etter hvert, ikke sant? Men jeg føler jo det at jeg må ha et eller annet hele tiden, mm. til tider. At jeg kan ete en sjokolade. Før var ikke jeg noe så spesielt glad i det, men i dag så kan jeg ta min sjokolade helt to. Du lærte etter sjokolade, men ikke fisk? Det er helt riktig. Lærte det litt på feil måte. Så, ja, for du kjører jo spesialtransport, kran, eller altså du kjører jo digre ting og heiser på plass og styrer, og da sitter du mye i bilen. Det gjør jeg. Ja, jeg har jo kjørt lastbil før selv, og jeg vet da på et halvt år eller året satt og kjørte mye bil, da. Men kjører litt lengre ruter. Da vet jeg at det åt på meg litt. Mm. For det var mye timer i bilen. Det er veldig fort gjort å ete på seg mye. I bilen, ja? Ja. Ja, for det, du sitter og sånn, og så spesielt hvis jeg er trøtt. Vi får noe godt der å tygge på da. Åh. Nei, jeg og en kollega, vi kaller noe i bilen vår spesalat, vi. Salat? Ja. Ganske crispy salat. Crispy salat, ja. Ikke sant? Med litt nacho-smak. Ja. Ja. Ja, men det kan vi gå litt mer. Men barndommen, du, mobbing. Hvordan opplevde du? Altså, jeg skjønner jo det at når jeg forteller etter at jeg opplevde barndommen og sånn, så er jo det min opplevelse. Det trenger ikke alltid være eksakt den riktige, men det tror jeg folk forstår også. Ja. Men det som betyr noe er jo hvilken opplevelse du satt med. Ja. For jeg vet, jeg hadde fortalt liksom, et eller annet jeg opplevde på skolen, da, som jeg ikke likte, eller et eller annet, og så tenkte jeg på etterpå, så var det akkurat sånn, eller, men så tenkte jeg, men det var sånn jeg opplevde det. Mm. Det var ikke det at læreren kanskje sa og gjorde noe gærlig, men jeg opplevde det sånn, da, ikke sant? Ja. Og da er vi like langt da. Men hvordan opplevde du dette her? Nei, på en måte ganske traumatiserende egentlig. Ja. Det er ikke sikkert dermed sagt at jeg har hatt det verst enn alle andre. For det, jeg vet at det er mange andre som har det mye verre enn meg. Men det er det jeg føler at det blir litt traumatiserende. For det å begynne å tenke på det tilbarsattatt, så kan ikke jeg si at jeg husker at jeg har så jævlig mange gode stunder på skolen, da, kan du si. Nei. Så jeg ble jo veldig lei i skolen i tidlig alder. Ja. Jeg hadde jo mange venner. Jeg hadde mange venner å leke med og prate med og leke ting. Men vi pratet jo aldri om å leke noe i den alderen, ikke sant? Nei. Og gjorde du en liten feil da, så klart det husker du om. Og da er det det du får høre at. Ja, ja. Ikke det lille positive tingen du gjorde, men akkurat det negative, det skal du få høre at. Mm. Så, men sånn spesifikt, hvordan så mobbingen ut? Eller hvordan opplevde du det da? Hva skjedde med deg? Altså, hva gjorde du?
På barneskolen der var det jo jeg hadde jo bursdag og de da skal jo da normalt sett synges for hver enkelt av en, ikke sant, som har bursdag. Så da jeg en hyggelig gjest. Mm. En gangen så begynte læreren å synge, men ingen i klassen var med. Nei. Noen drev og humret litt grann, og syntes at dette var litt moro. Så det var kun læreren som sang? Kun læreren som sang. Og han bikk over henne, vet du på å si. Han tilte helt. Ja. Han var sint. Ja. Det husker jeg. Og det var faktisk vondt. Jeg gikk hjem at og var... Gammel var du da, tror du, som røffet? Jeg var ikke gammel. Jeg var en, kanskje 10-11 år. Ja. Og det selvklart så blir jo det litt traumatiserende for en gutt på 10-11 år, ikke sant? Og føler jeg rimelig utenfor det. Du gjør det. Når alle andre får liksom bursdagssang servert, og folk er glad i det, og er helt i toppen, ikke sant? Ja, ja. Og så kommer du da på skolen og tror at ja, jeg skal få bursdagssangen, og den gleder jeg meg til, liksom. For det er jo det unger gjør, ikke sant, når de kommer på skolen. Og da... Nei, det var faktisk ganske vondt når jeg kom hjem, at og fortelle mor og far da at nei, jeg har ikke hatt noen god opplevelse på skolen i dag. Hva følte du, husker du hva du følte innre deg liksom? Smerte. På hvilken måte? At det var vondt. Ja. At det var liksom den, skal si at jeg følte meg liksom at jeg ikke var til stede da, kan du si. Ja. Var det sånn at du følte at du ikke hadde lyst til å være med på livet her, liksom, eller så fikk du sånn? Nei, altså, jeg følte at jeg hadde ikke lyst til å gå på denne skolen. Nei. Fordi jeg hadde jo vært i mobba før dette her, og når jeg da opplevde at ingen ville synge bursdagssangen hatt meg, så var ikke denne særlig bedre der heller. Nei. Så... Men sånn dagen etterpå du skal på skolen, at sånn, da må det være ganske trått å møte opp. Det var det. Ja. Jeg tror det gikk en stund før da jeg begynte å prate med de folka jeg pleide å være med, for de også var jo med på den settingen at de ikke skulle synge eller ikke var med på sang da. Ja, ja. Så, men sånne ting gikk jo opp og ned, og det... Jeg nå i voksen alder, nå har jeg satt og tenkt på at det er i noen dager, og liksom... Ja, vi ripper litt opp at dette er nå da. Ja da, men det går fint det. Ja. Så... Prøve så godt igjen, men nei, det er... Jeg tenker på det i ettertid, og liksom... Prøve å huske på det, men det er så mye som er glemt, ja. Som jeg prøver å bare... Mørte fortrengt? Ja. Og jeg ble jo surret rundt en leken gjønnstolpe, at jeg var på Skarpsnåskolen i Malmen. Jeg ble surret rundt i en sånn stolpe. Det var noen jenter i klassen som hadde det veldig artig med seg strikketøva sine, da vet du, eller så er det hoppetøva sine. Ja. Og flau rundt med, vet du, sikkert 300 ganger da. Ja. Og så når jeg først sto fast, jeg kom jo ingen stand. Nei, nei. Og da husker jeg da at de fløg rundt på sånne der litt høye skor. Mm. Og spente i vegen ute, sånn nøten, de klirrer jo da. Mm. Jeg gikk jo rett ned på telling og hang der, og det var sinnssykt vondt altså. Mm. Så, men nå i voksen alder, de har kommet og sagt unnskyld. Så bra. Det har de. Det var på noen sånne der forsamling, på noen sånne klassegreier etter noen år. Og da møtte jeg på dem, og da var det noen munnskyldning. Ja, sånn helt uoppfordret. Det var vel prat på sånn hvordan vi var før i tida. Ja, ja, ja. For det er jo det, jeg har jo ikke vært Englids beste barn i hel, så klart. Og ja, ja. Det er vel egentlig ingen som har, men de ba om unnskyldning for det, og de hadde jo en veldig vond, sånn som de sa i dag da, at fy flate, gjorde vi virkelig det? Mm. Det er liksom, de så nok ikke konsekvensen for hva som kunne ha skjedd da, hvis det hadde vært noe ordentlig der. Ja. Så, nei, og det, de ba om unnskyldning. Så bra. Faktisk, det gjorde de. Men det er jo, altså unge er ordentlig tøffe med den. Ja, det er det. Altså vi er ganske dyrets natur. Absolutt. Så, men jeg tror liksom sånn, veldig, veldig få av dem er bare, det er ikke ondskap, akkurat sånn. Det er sånn masse greier, altså det begynner med et eller annet som liksom skal være morsomt, og så bæller det på seg, og så, ja. Og så har det en tendensis på at, det er så fort gjort når det skal være morsomt, da skal det gå ut over andre. Ja. Ja, det skal være på Aris bekostning. Det er akkurat det. Og det er jo
Skal vi si, ja, så er det jo, ja, det har vært mobben mye for at jeg var tjukk, åt deg å komme over. Da et vel bare mer da, sikkert? Ja. Og det er jo, jeg skjønte jo ikke det da, når jeg var så ung, at foreldrene mine drev meg litt andre ting enn bare oppfostring til et barn, ikke sant? Ja. Så, men jeg skjønte jo det etter hvert at, liksom, at det hentet seg at en far var litt bedugget noen ganger, og mor, hun var kanskje litt mer søvnig og litt slapp. Piller og sånn, eller? Ja. Det var, i den tiden så var det mye tabletter. Ja. Så jeg skjønte vel det etter hvert da. Men det liksom var for et barn gjort noe med det. Så du fikk ikke den frakkeste oppfølgingen hjemme da? Ikke akkurat. Nei. Men jeg, på en måte så hadde jeg jo en streng far. For han klarte jo å følge meg på diverse ting da. Ja. Og jeg begynte jo med sport. Ja. Så jeg begynte jo med noe som heter skihopping da. Ja. Og det... Riktig fasong til det? Ja. Kanskje ikke nå. Ja. Hva hadde du da? Både ja og nei. Ja. Nei. Han far sier jo det at han hadde jo hoppet da 55 meter, og det sa jeg at det skulle jeg klare. Ja. Og han... jeg skulle jo da bli toppidrettsutøver, for det var jo så tøft å se på Espen Bredesen og den gjengen der hoppe ned bakken, og slik må jo jeg gjøre. Ja, det synes jeg selv det. Ja. Så jeg begynte jo med det. Mor og far, de kjøpte jo inn utstyr da. Hoppet opp i domstebakken. Problemet var at skisko, det hadde vi ikke, så det, jeg måtte bruke langrennsko at det er mor. Ja. Og de var jo litt store da, så patteren stappet jo ned i noen ullsokker da, for at dette skulle passe. Og dette kjentes jo greit ut. Klatre opp i toppen til den mellomste domstebakken der, og sette ut før, og skulle hoppe i svevet da. Akkurat der husker jeg ikke svevet, men i hvert fall skia mine, de forsvant med skoene på. Ja. Og jeg lander jo nede i bakken en eller annen stand da, ja. På magen. Så det ble ikke noe mer skihopping da. Nei, da var det ferdig med det. Ja, men jeg fant jo også ut at jeg hadde høgdiskrekk. Ja, om de ikke hadde det så fikk dere det i hvert fall. Helt riktig. Ja. Så, nei altså, en far han var jo med og stilte opp på lekk i forhold til det. Og så var det jo fotball. Drev jo meg i noen år. Jeg følte jo selv at jeg var egentlig ganske flink. Jeg kommer først til fotballkampen min. Jeg var så stolt for at jeg hadde skårt mål. Ja. Alle andre var drit for banen. Ikke motlaget, men de var happy. Jeg hadde jo 10 selvmål. Så jeg lærte jo det tidlig at det... Jeg måtte ta riktig mål. Ja. Men jo lenger ut i karrieren med fotballen jeg kom, jo mer ble jeg mobbet der også. Hvis du begynner med selvmord da, altså mål så... Selvmord, ja, så har jeg jo allerede lagt lista der da. Ja, du har lagt hodet helt for høy. For det er ganske røft i en familie der også. Ja, jeg vet ikke hvordan det er nå. Men det virker som at unga i dag har det egentlig ganske artig på seriet på banen da. Vel å merke. Men nei, så det, jeg ble jo mobbet der. Vi vant jo ene fotballcupen, jeg kommer ikke til hva som cupet var. Men der vant vi i hvert fall, og da fikk vi en pokal da, i slutten av året. Dette skulle jo da gå til hver enkelt spiller i det laget. At de skal føle at, yes, nå har vi vunnet. Jeg fikk allerede den pokalen. Nei. Det er jo sånn du kjenner litt på. Ja, jeg kjenner det på at jeg liksom får ikke være med på den delen. Nei. Kjenne på den gleden da. Men nei, så da jeg følte meg som litt sånn bortgøy, men der skjer jeg sluttet på fotball. Ville ikke være med noe mer. Nei. Så da ble det bare lekk. Og da begynte jeg med andre sport. Ja. Må jeg prøve ut litt. Må prøve litt. Lagidrett var aldri noe greier for meg egentlig. Nei. Så jeg aldri... Nei, aldri trigger meg liksom. Nei. Det synes jeg har vært noe sånn. Så, nei ja, det er, har vært med på litt. Og det er en far, har jo, han skal ha det, at han har vært med og stilt opp. Det er da selv om han har vært, var tørst på den tiden også. Så jeg har jo hørt det, ta andre foreldre, når jeg begynner å bli vaksin da, at det var liksom, ja sånn og sånn var det før.
Og vi så på det, vi og førte med på det og slike ting, og det liksom, jeg møter jo på folk i dag, ikke sant, som jeg møter på butikken, som har hatt en del av livet mitt å gjøre i oppveksten da. Mm. Mange av de tingene kan jeg ikke huske, men det de husker jo det. Mm. Så da var jeg sikkert i en slik en traumatisk periode da, som jeg sikkert ville glemme selv. Mm. Ganske frakt. Ja. Man glemmer så mye. Ja. Og det med som jo eldre jo vart, og jo mer jeg skjønte jeg, og jeg fikk jo vete det at jeg hadde jo, har jo to halvsøstre. Åja? Oh, ja. På fars side, da. Ja. Vel å merke. Jeg er jo enebarn på mors side. Ja. Og der har jo en søster som har vært ute og kjører ganske hardt, altså. Ja. Og jeg vet ikke hvordan det er nå, men sist vi så jeg jo ganske medtatt ut. Ja. Så, men jeg har ikke noe, jeg er ikke noe interessert i å ha noe mer kontakt på den måten. Nei. For jeg har det i sperre. Ja. Jeg orker ikke. Nei. Det har, familien har vært ødelagt så mye på den måten at jeg har sett det i sperre i huvudet mitt, at det, her er det stopp. Ja. Så, men hun ene, hun andre søsteren min, hun kan jeg ha kontakt med. Ja. Og hun prater jo med meg en gang iblant og... Men jeg har ikke tenkt sånn på det når du på en måte har opplevd selv og på en måte hørt det skvise seg ut da. At det på en måte kanskje er sånn hun opplever det også. Jo, jeg gjør det. Det er nok ikke lett for henne jo. Men det er hun selv også som har valgt det å forlate høst da, kan du si, på den måten. Ja. Men er det et valg? Altså, mest sannsynlig så har jeg noen demoner å stri med hodet. Jeg tror det på en måte at hvis du går under for rusen, så er det, mye av tilfellen så er det, om du ikke har opplevd noe trømme, altså, et eller annet som gjør at du, så føler du deg ikke bra, og så skyr du unna familien, for du føler at, liksom, at du er ikke den du har lyst til å være. Og nei, det er sant det. Det er... denne demonen, den er ikke lett å ha med å gjøre den. Nei. Absolutt ikke. Og det er noe ganske sikkert da, for nå har ikke jeg prøvd dette der, så det er jo ikke skal gjøre det helt, men det er liksom, du blir jo en helt annen personlighet da. Ja. Du får en helt annen personlighet. Ja, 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 det synes jeg selv. Og hva du gjør for noe da i den personligheten, eller i den fasen, det er ikke sikkert hodet ditt klarer å styre i det hele tatt. Nei. Det er ikke sikkert du husker at det på en gang er litt sent, og da kan gå til henne den skaden jeg allerede har gjort. Ja. Og da er det vanskelig å komme seg tilbake til det normale der etter at vi leter jo da. Ja, ja. Nei, det er ikke godt å si. Men du har jo på en måte hatt en stor del, så nå er jeg på en måte å bo. Men hvordan har du påvirket deg videre inn i livet da? Altså, fordi du har på en måte barneskolen, så har du ungdomsskolen, og så skal vi videre på en måte, og da har du allerede noe bagasje da, og du sliter med at du et alt du kommer over. Ja, ja. Så, nei, det går jo. Alt går. Mm. Jeg må bare tenke fremover. Mm. Hvis jeg blir jo helt tullet i hodet, hvis jeg skal sitte og tenke på alt som har skjedd før da. Altså, som det er så har du ikke noe hensikt til hvis du ikke skal tenke på det for at du skal løse opp en floke for å komme deg videre. Da. Nei, ikke sant. Jeg tror sånn at hvis du skal tenke på ting som er før, så må det være at du tenker på det for at du ønsker å gjøre noe med det du er nå i dag, og at du vil ha en forståelse for hvorfor tenker jeg sånn, hvorfor handler jeg sånn. Ja. Det vet jeg i hvert fall selv i eget liv på en måte, at jeg har hatt jævla mye dumme reaksjonsmønstre og gjort jævla mye dumt. Ja. Og ikke sånn, det er jo ikke noe unnskyldning for hva den har, men at den får en forståelse av hvorfor den har hantert ting som den har hantert det. Ja. Nei, altså jeg har jo jobbet for deg jeg sitter med i dag. Mm. Og når jeg var på videregående så var det jo liksom, når jeg skulle ta karrierevalget da, ja. Som det så svært heter. Ja. Så var det jo liksom snekker jeg skulle bli. Ja. Og det var jo liksom, det skulle jo bli lettvint da. Ja. For det, håndarbeid er jo flink til. Ja.
Men det, jeg har jo dysleksi, vanskeligheter med å konsentrere meg, og jeg misforstår ting ganske fort da. Når du leser, så misforstår du? Ja, ja, jeg kan lese en setning, den kan jeg lese sikkert 10 ganger, og så går det 5 minutter, så har jeg glemt den. Ja, du fester seg ikke? Nei, har ikke sjans. Og, nei, så da, men jeg droppet ut av skolen, vet du, så jeg klarer ikke å følge med. Nei. Hadde ikke sjans. Nei. Det tror jeg en del av den dysleksi-greia. En ting er at det kan være trøblet å lese, ja. Men å omdanne, når du først får lest det, og omdanne det til kunnskap som sitter. Ja. Der virker det som det er en sånn link. Jeg har jo dysleksi selv, og da virker det som at jeg har en sånn, hvis jeg hører på en lydbok, eller etter at jeg hører det, ja. Så lærer jeg egentlig ganske brukbart, og får til det aller meste, men hvis jeg skal lese en institusjonsgreie, ja. Så akkurat et informasjon på en annen måte. Da. Ja, til og med en bruksanvisning fra IKEA kan faktisk være vanskelig. Ja, da tror jeg ikke trenger dysleksi for at det blir vrint. Bare jeg ser skilt i IKEA, så begynner jeg å sikre det. Ja, det er ikke fordi jeg hensetter å ta lunsj der. Da. Ja, det er god mat der da. Ja, det er det. Ja. Ja. Så, nei, dysleksi, det har vært en del av livet mitt som jeg har slitt mye med. Men selvklart, jeg har jo... Hvilke hverdagsproblemer er det du har hatt med deg, liksom? Ikke så mye, egentlig, men det er liksom sånn... Han blir ganske god på å unngå å lese ting. Veldig god. Ja. Prøver helst å bare vike unna. Ja. Men selvklart, må du lese, må du skrive, så må du. Og da er det jo liksom den, da må du stålsette av deg. Mhm. Og det å skal begynne å ta førekort dit, sant? Det var jo da et prosjekt i seg selv. Ja, og teorien der, og der, og teoriprøver, er jo nesten, han er jo lagt opp litt sånn til at hvis ikke du, altså de vil helst at du skal misforstå og krysse feil da. Ja, det er helt riktig. Ja, og når du har dysleksi opp på det der, så begynner det ganske morsomt da. Ja. Men nå er jeg jo så heldig, altså jeg har jo en kompis som er kjørelærer. Og han, jeg hadde jo han som kjørelærer da. Så han også hadde dysleksi. Oh, ja. Så han lærte meg tingene da, i de trafikale ja. På en annen måte, sånn at det skulle gjøre at jeg forstod trafikken på en helt annen bilde. Ja. Og regler, og lek skal du gjøre, du skal ikke gjøre sånn, og like ting. Og hvis jeg gjorde noe gærlig i kjøretimen, for eksempel, så var det en smekk på fingrene med trommestika. Mm. Jeg har jo drevet med trommer, ja. Spiller trommer også, ikke sant? Ja. Så da var det bak i baksetet og hente dem, og da var det en... Ja. Da lærte jeg fort hvordan jeg ikke skulle kjøre bil. Ja, men lastebil, altså der er det vektutberegninger, altså du skal regne vekt på hvor du skal laste bilen, og du har ADR. Ja. Det er en del teori du skal gjennom. Det er mye, og det blir bare verre. Nå er det sånn lastsikringskurs og... Ja da, nå har vi annet JSK nå i tillegg, ikke sant? Så ja. Vi skal drive litt på hele tiden. Ja. Det er jo det samme håpet at hvert eneste år da. Ja. Så... Hvordan takler du det da? Og få lappen på stor skist, der må du... Der må du faktisk lese en del, og ja. Der må du faktisk konsentrere deg. Ja. For det... Nei, det gikk ganske bra, egentlig. Jeg klarte på lastebilen, så tok jeg et på pistoforsøk. Ja, gikk noe strykt. Men jeg hadde jo muntlig. Ja. Muntlig teoriprøve. Ja. For det... Skal jeg sitte alene med en dataskjerm foran meg, og så skal jeg lese etter spørsmålet, så er det helt koko. Ja, for da også blir du stresset, og da leser du hvertfall. Ja, og da er det greit å ha en sensor siden som kan lese det spørsmålet på en litt annen måte, så at du faktisk kan skjønne det, men ja. Også på en måte at du skal kunne klare å bruke hodet. Ja, ja. Så du bestod på begge? Ja, bestod på både lastebil og på henger, for den hengeren den tok jeg etter. Ja. Og da, den bestod jeg på andre forsøket på. Tøft. Og da hadde jeg en feil. En feil for mye? En feil for mye på første. Ja. Det var litt sånn ergelig, men... Da hadde du muntlig da, vel? Da hadde jeg muntlig da, også. Jeg hadde muntlig på... Jeg fikk også muntlig når jeg tok på lastebil. Ja. Så, men den bestod jeg på, der hadde jeg ikke mange feil da. Så det gikk breit også. Men da... jeg vet ikke hvordan det er nå, men på den tiden der så var jo... var det i hvert fall teoribiten, var jo også på skolen. Mm. Så det var på Støle i Drammen. Det var eneste intensiv førekortet for lastbil på den tiden der. Og så men da bare hørte jeg etter, jeg satt i timen, så ja. Da gikk det greit. Men jeg strøk faktisk på oppkjøringen. Det var helt utrolig, men jeg hadde kjørt ganske mye bil.
Det var ikke helt, så jeg hadde bilen der før. Så jeg tror det var bare sånn at jeg kom i høgeserien, ja. Og så var jeg på tur inn i rundkjøring i Drammen, og så ser jeg at det kommer en bil over brua, liksom, så i stedet for å altså, splitte ned og gå inn i lavserien, så skle jeg inn, så jeg var først inni, da, men da mente at det var for aggressivt. Da. Ja, ja, ja. Ja, så da gjør jeg ikke det, men da fikk jeg ta en tur til, da, så gikk det bra. Ja, de sa det faktisk på første oppkjøringen min, eller på oppkjøringen min når det var personbil. Mm. Så si, hadde jo han der sensoren hadde jo sagt det til en kompis min at ja, han skal være glad han ikke hadde mer bykjøring, sa han. Ja. Åh, sin. Da hadde han strøket. Ja, den strøket. Rimelig glatt. Rimelig glatt. Nei, men jeg husker på den tiden der så var det så jævlig, det var veldig opptatt av, og det var før bilen hadde retarder og sånne ting. Ja. Så var jeg veldig opptatt av at du skal bruke litt, så lite bremsemiddel og ha flyt. Ja. Og det, som sagt, så hadde jeg på en måte jobbet noe sånn før som jeg kjørte en del lastebil. Så når jeg da på en måte, når jeg lå da i høgserien og så at det var det jeg opplevde som god tid der da, mm. Så i stedet for å bremse ned i lavgirserien og dra opp at, for da på seg at det var Volvo eller Scania, så begynte det på annet lavat, og så skal du gjennom, og så skal du skifte opp, og så gjennom. Ja. Så da drar du mer både diesel, og så har du nedbremsinga, så jeg trodde jeg kunne flyte, da, men det, ja, det skulle du nok ikke gjøre. Nei. Men det er noe sånn her, dette. Men det var ganske svært når du fikk lappen på storbil, da. Ja, jeg var kri, stolt, da. Jeg var stolt. Ja. Husker du den følelsen første gangen du fikk nøkla og satt deg i storbil alene? Ja. Det er kult. Det var kjempekult. Hvilken bil fikk du da? Scania. Ja. Så klart. Ja, og det er Scania som tingen? Nei. Ikke i dag. Ikke? Det er både og. For meg så spiller det ingen rolle å holde stå på noe i grillen, for jeg bare får gjort jobben. Ja. Men for noen så er det jo, like at det er ikke den bilen, så kommer jeg ikke å kjøre. Nei. Men det er noe så. Nå har bilen blitt ganske like, da. De har på mange måter der. Ja, for jeg husker før så på Scania eller Vabisen, så en var V8 kontra rekkesekseren på Volvoen. Men spesielt på manuelkassen på Scania, de var, så lenge du ga dem 10, ja. Og så bare var rolig med den, så skled jeg det i gir. Volvoen måtte også ha litt tid, men der måtte ha litt mer makt for å få dem inn i, ja, den var litt tregere i giringen da. Ja. Så jeg husker jeg var jævlig glad i Scania, fordi du bare skled det inn i gir, altså det var... Ja. Og smudre kjære kjører. Ja. Nei, jeg er glad i Scania, jeg kan kjøre Scania nå, hvis jeg hadde fått det. Ja. Hvilken type kjøring er det du hadde på første? På, ja, rett etter jeg fikk lastbilappen, så var det vel termokjøring. Termo, ja. Ja, for Per Kristiansen på Rusøk da. Ja, lokalt eller? Ja, det var... For da kjørte du singlebil? Da kjørte jeg singlebil. Ja. Da var det jo å kjøre ned til Lonin i Oslo, eller på... Hva har jeg tatt den på? Gjelleråsen. Ja. Da skulle vi hente masse varer, elektrovarer og like ting. Ja. Som da skulle leveres til forskjellige butikker her på Hamar og Brumunddal. Med termobil? Ja, for de hadde skrudd av aggregatet. Ok, ja. For det skulle da, dette her var kveldskjøring. Skjønner. Og nattkjøring, helt på å si. Så da hadde de skrudd av aggregatet, for da gikk den på kjøling dagen. Ja. På dagen har vi til meg igjen her ute. Men jeg fikk også være med på de kjøleruten. Ja. Men da var det stor bil, da, boggybil og... Nei, det var to aksler, tror jeg. To aksler, ja. Så, men gleden var jo kortvarig der, da. Ja. For jeg miste jo førerkortet. Åh, fikk du det? Hvordan fikk du det? Ja. Jeg kan spørre av bror at Bjørn André, så vet du jo han der, for han var jo meg. Ja. Nei, jeg var litt uheldig, så jeg hadde 10-2 pirueter i rundkjøringen i Moalv. Ja, med privatbilen. Ja. Og det sprutregner jo. Ja. Og da tenkte jeg skulle leke litt da. Si seg selv? Ja, det var jo glatt. Ja. Jeg fikk vannblanding. Ja, men du må jo, altså, ungdom skal jo spinne. To runder i rundkjøringen med bilen min. Og på tur ut at der, da var politiet rimelig kjappe med å komme etter meg og skru på blådisa. Ja. Første spørsmål fra politidama var at hvorfor gjorde du det her da, Thomas? Mm. Var det 3 eller 6 måneder, eller? Det har vært 3 måneder. Ja, så har du slapp å ta på at. Ja. Men jeg var ikke så fryktelig høy i hatten, hatt mor og en far og legget ting. Litt flaut den, da. Det var litt flaut. Fader, akkurat for lappen er jo ikke så lett å la være her, da. Nei. Så da var det bare å ringe dagen etterpå, da, opp til sjefen på Rusøk, da, og sier... Har du lagerarbeid? Ja, faktisk. Jeg spurte faktisk om det hadde noe lagerarbeid. Det hadde han ikke, men han hadde hørt det på radioen. Ja. Så
Så, men han regnet ikke med at det var meg da. Nei. Men da sa han da at det var bare å komme at når jeg fikk at lapen, for det var mer enn nok å gjøre her. Ja. Og det har satt i stor pris på. Det er viktig, det er viktig. Men det ble ikke sånn, så da måtte jeg begynne på noe da. Ja. Hva ble det? Nei, når jeg fikk at førekortet, så jeg ringte jo og liksom sa ifra, ja. Nå får jeg at førekortet, så nå kan jeg begynne at. Ja. Men da hadde jo da sønnen til han som hadde drivet på det her tid over da, vet du, og det, da var jo, nei, det var jo uaktuelt. Ja, ja. Da var det begynt å søke på arbeid, mm. Og det gikk jo ikke. Det sendte jo sikkert 100 saknader, men det var jo ikke å svare på noen sted. Nei. Og det var litt vondt, faktisk. Hvordan er det å sende søknader når dyslektiker og ikke noe særlig CV å vise til? Og nei, det var ikke noe lett. Du måtte jo liksom prøve å formulere den søknaden da, på en best mulig måte, og sånn så penest mulig ja. Og legge ting. Så jeg vet ikke hva jeg tenkte for noe når jeg egentlig skrev dem. Nei. Men jeg visste hvordan jeg hadde lært å gjøre det på skolen. Ja. Så jeg måtte jo bare gjøre det beste ut av det. Mm. Så jeg førte jo bare litt på skolen da. Ja. Men jeg fikk jo aldri noe svar. Så til slutt så var jeg så lei at jeg gikk til avisa faktisk. Ja. Og sa akkurat som det var. Ja. Dagen etterpå, når det hadde kommet trykk, da ringte det en bileier. Ja. Da var det bare å møte opp på tolvpost på Rusøg, da skulle jeg få lov til å være med å kjøre der. Ah, kjørte partibil eller sånn ja. Containerbil? Nei, jeg kjørte parti. Ja. Og kjørte rutebil. Ja. Da var det stress fra 6 om morgenen til du var ferdig. Få kjørt seg da? Det er noe så gærlig. Ja. Etter det så herlig etter stikkåtskjøring. Nei. Klarer ikke. Jeg får helt panikk. Ja, det er, ja. Jeg vet, jeg kjørte parti en stund for Linjos, men da var det jo, da kjørte jeg container bare. Ja. Så jeg tok med tom container ut, og så tok med fulle innatt. Ja. Det var i Oslo, så hester de var på toget, stort sett. Nei, da hadde jeg 40 leveringer om dagen. Ja, det er vel en steik. Kjørte stange og tangen og nedover bensvangen der og alle steder. Alle kunder ringer, når er du hjem, når er du hjem? Ja, det er, de ringte heldigvis ikke meg, men de ringte inn på kontoret, og da var det kontoret som ringte meg da, vet du. Ja. Så var det jo, det var stress, rett og slett stress fra 6 om morgenen til du var ferdig, for du måtte jo først laste opp denne bilen, og så i riktig rekkefølge i forhold til sortering av pappasker og slike ting. Og så var det å komme og si og gale. Ja, for det er jo et fetere stykke å få laste riktig på bilen. Ja, og da bilen skulle være ferdig last før klokka 8. Så morgenen tror jeg det var. Jeg husker ikke helt. Og da var det bare å kastes i veggen. Kjøre da når bilen gikk. Mm. Og noen ganger så var det litt mindre leveringer. Noen ganger meste var vel på noe 40 leveringer. Rundt der i Hamar, Stang og slike ting. Og da var det en innhenting som var veldig viktig måtte ta med seg rett og rett. Håpet på tolvpostet der. Og den er på tangen da, så klart. Men jeg lærte jo denne ruta rimelig fort, og kunne de forskjellige leveringene, så da gikk det jo fortere å laste bilen, det gikk fortere å levere, det var liksom, kom i en rutine. Det var kanskje ikke tid til å ete som i salat eller noe? Nei. Det var ikke sikkert jeg hadde tid til å ete her i hele tatt. Nei, det var ganske travlig dager dette her. Så nei, så da, der jobbet jeg vel i et halvt år, tror jeg. Ja. Og så, da skulle de selge den bilen. Ja. Det er firma der. Så da ble de sittende og ventet litt rann da, på ny arbeid. Mhm. Og da ringte det en kompis av meg, og lurte på om jeg var interessert til å kunne bli med på noen renovasjonskjøring. Ja, og så søppelbil. Ja. Ja. Komprimatorbil. Og liksom, ja, der du tipper søppelkassen oppi. Ja, ja, kjører rundt i husstanda og henter søppelkasser. Ja. Og tenkte at det må da bare være bedre å drive med deg enn å ikke gjøre noen ting. Peng ja, må jo ja, nå ha. Ja, ja, ja. Så da ble det jo med på det. Der får du litt trim på der da. Der får du litt trim. Da gikk jeg ned faktisk en del kilo. Ja, det tror jeg på. For der fikk jeg kjørt meg. Ja, jeg har ikke sett mye av sånne gutter der som er runde. Nei, og det, du merker arbeidsdagen din der, altså. Ja. Begynner jævlig tidlig, vel? Vi begynte klokka 6 om morgenen. 6, ja, ok. Ja. Og nei, jeg merkte det at jeg gikk jo fort ned i kilo, men så fort jeg sluttet med den kjøringen, så var det jo bare rett oppåt. Oppåt, ja. Så nei, så det, etter jeg begynte i det firma der, så har jeg vært der. Ja. Så ikke har jeg tenkt å slutte. Ja, for da fikk du tatt på semi og henger og ja. Ja.
Det har jeg ikke gjort etter hvert. De sa at hvis det vi skal bruke det, så må vi nesten få det på hengelappen, så vi får utnyttet det maks, liksom. Ja, ja. For det, vi kan ikke tjene penger på single biler. Nei, det går ikke. Når vi kjører langt. Nei, det går ikke. Det går ikke. Så, nei, jeg har vært der siden dag 1 da, og det gir stortrives. Mm. Det lastbiler ikke sånn er livet. Både ja og nei. Ja. Det jo en jobb som jeg må gjøre, men jeg trives jo. Gjør det. Det virker sånn at det har kommet deg ganske godt hjemme på forhold til at du kom skakt ut på skolen og da biter, at du har ja. Berget greit da. Ja, og det mye av det. Kan jeg vel egentlig takke de folka rundt meg før. Mm. For det er selvklart, jeg må jo ha jobbet med det mye av det selv, men jeg har jo hatt mye folk rundt meg. Ja. Mye bra folk. Og de har jo vært med stilt opp dem, ikke sant? Så, og det er all ære til dem. Ja. For det, vi pratet telefon også, for det, du har jo, du vart jo hanget litt med Bjørn, og vart med litt av det styrkemiljøet, og det gjorde jo en del forskjell for deg. Det gjorde det. Jeg kommer jo der, for den Bjørn André ringte meg en gang når jeg var på arbeid. Da var jeg faktisk nede i Drammen-regionen og drev å leve det limtre. Mm. Da ringte han og bare, du, kjør lastbil du, sa han. Ja, så gjør det. Ja, jeg tenkte jeg skulle prøve å dra lastbil, ja, da var ikke mulighet til å møte opp, liksom, og jeg kan dra lastbilen igjen. Ja. For all del kan jeg da si. Ja. Så, og gjorde det, og da var jeg jo solgt med en gang, da. Så tøft ut. Dette var tøft, dette måtte jeg være med på. Ja. Så, da gikk det jo i slag, da. Ja. Det synes jeg, det tror jeg Bjørn André synes var litt artig, og det ble med fler. Det er strongman-trening, altså, det var lastbil i steiner. Ja. Alt som hadde med strongman å gjøre. Da var jeg jo allerede solgt. Ja. Så da var det jo egentlig bare å kaste seg med, og fikk mer og mer lyst på å drive med det. Vart med på trening på Excel, møte på Tom Vangen og den biten der, og det stod utrives. Mm. Kjempefolk. Mm. Vart godt tatt imot da, på en god måte. Ja. Og det var liksom det at det er et røft miljø, men det er jo jævlig tidligere. Det er et veldig røft miljø, men det er den biten at de setter pris på deg som person også. Mm. At det, du er den du er. Ja. Og der er det ofte veldig sånn fleipet og litt røft imellom, men det er på en ordentlig måte. Det er, ikke for, måte. Det er ikke for å være gulllei på en måte. Nei. Så, selvklart. Jeg har hørt gulllige ting under trening og like ting også, men det er jo for at det du skal yte mer. Ja. Yte mer. Jeg har hørt mye dritt under trening, ja. Det blir noe. Du får høre hva du har laget til da. Å ja da. Jeg tror jeg har en hel hånd bak på ryggen min til at han Bjørn André, og han slår jo omtrent så hjerte og hoppetur da. Ja, ja, det er viktig. Men så be han om å gjøre det da. Ja. Så nei, det var moro det. Jeg kunne ønske jeg kunne drive med det, eller jeg kunne egentlig ha gjort det nå. Men problemet er at jeg har jo ryggproblemer, og tar litt mer avstand. Konsentrere mer om arbeid. Ja. Men du kan jo trene og ikke gå inn for å løfte så gærlig tungt. Da, ja. Det, jo, det handler jo om rutiner etter livet her. Det er helt riktig. Og jeg savner den delen med å kan reise på treningssenter og trene og komme med i format. Mm. For jeg merker jo det i dag at jeg er jo langt ifra i god form. Mm. Alt er mye tyngre. Mm. Så det er tungt. Men det taler vi jo på litt i telefon nå her om dagen, at som forhold til det med vekt og sånn da. Så du har jo et ønske om å på en måte ned. Ja. Men samtidig så er det vanskelig. Ja. Ja, og det er jo noe vi alle på en måte opplever. Men hvor mye er det av det du på en måte har følt og opplevd i barndommen som gjør at du sliter med å holde vekta nå da? Nei, jeg vet ikke, for det er liksom, jeg prøver også å få minnene derifra da, til å legge oss bort, og så tenker jeg det at nå er nå. Ja. Det er nå det gjelder. Ja. For det som har skjedd før, det har allerede skjedd, det har ikke gjort noe med. Nei, det tok jeg jo godt da. Ja. Så, og da er det liksom det at jeg har jo perioder prøvd å jette sunnere, tenker på at jeg trenger jo ikke så mye mat. Jeg behøver ikke å gjette et digert slott med mat hver eneste gang. Nei.
Men så har det hatt når du da gjett litt sent, og så føler du at jeg jo mer sulten da, jeg må ha mer mat, jeg må liksom, da det jo gaffelig i seg da. Mm. Og så blir den jo dørgende med etterpå, så tenker jeg ikke noe mer over litt, sant? Mm. Da det jo gjort da. Jeg tror, klart det noen som ikke har det helt, men jeg vet jo, jeg sliter jo med at jeg fort legger på meg da. Ja. Så for meg så har liksom, så lenge jeg kan huske, alltid vært en kamp forhold til, altså det jeg har lyst til å ete av både mengder og forskjellige ting, det trenger jo ofte ikke kroppen min da. Men det er liksom det som jeg synes er litt sånn spennende, er jo den, når jeg legger på meg til der det er uakseptabelt og helt jævlig for meg, ja. Det er på en måte, tydeligvis setter jeg da på en måte barn litt lenger ned, også, men der har vi alle forskjellige, innen den komfortgreia. Ja. For på en måte, dette jeg synes er så rart, skjønner du. Hvorfor skal det være så vanskelig, og hvorfor, men er det den grensa, flytter vi en gradvis oppover? Men klart nå, allerede hvis du da begynte allerede i ganske ung alder, og på en måte å være for stor da, mm. så har du allerede flyttet den grensa litt, ikke sant? Ja. Så har du gjort noen tanker, altså, for hva skal du gjøre da? For å, hvor mye kunne du tenkt deg gått ned da? Nei, nå veger jeg vel, jeg våger meg her om dagen, og da våger jeg vel rundt 130. 130, ja. Og høy er du? 1,75. Ja, grant, da vet vi begge at det er kokos. Det er helt riktig. Ja, for det er jo ikke bra liksom. Nei. Det er helseskadelig. Det er faktisk det. Ja, enkelt og greit liksom. Ja. Ja. Og jeg kunne ha tenkt meg å komme ned til 100. 100? Ja, 100 har vært en fin vekt på det. Ja. Ja. Alt under det er fem i. Ja, så tre siffre, vet du. Ja, den måtte jeg bite med. Jeg synes det før jeg også, men jeg burde jo, ja. Men igjen da, det handler jo om hva vi føler selv. Og jeg prater jo ofte om vekt, og tråkker sikkert folk på tær rundt dette der. Men jeg tror, altså, alt handler om en følelse, så den overvekta du sitter og føler på nå, jeg har samme følelsen med den overvekta jeg har nå. Ja. Ja. Så der går på en måte, hadde jeg lagt på meg 10 kilo til nå, så hadde jeg gått i panikk-mode, tror jeg. Ja, ja. Ja. Så, men allikevel da, så jeg føler meg ikke vel sånn jeg er nå. Nei. Så det, vi alle har jo forskjellige perspektiver. Ja, ja, ja. Men det som på en måte plager meg med det, er jo på en måte alderen. Jeg vet jo på en måte at hvis jeg går rundt og veier for mye, og bære rundt på ting jeg strengt alt ikke trenger, mm. så er det ikke med å øke livskvaliteten. En ting er hvordan jeg føler meg selv, ja. En annen ting er helse, hjerte, ja. Karsykdommer, ja. Sukkersyke. Det er ganske mye som kommer i kjølvannet av fedme. Da. Det er helt riktig. Og det er, men nå i siste så har jeg kanskje hatt litt mer fokus på det. Da. Mm. Men allikevel så skal jeg ete. Ja. Og det er liksom, sitte og kjøre langturer, og det er så lettvint å stikke innom bensinstasjonen. Fylle opp kaffekoppen og kjøpe sin baconpøls hit, sant? Ja, ja. Selv om jeg vet det innerst inne, det er baconpøls, og den er jo gifta i forhold til den andre maten jeg kan sitte og gjette. Jeg kunne jo ha lagd mat selv hjemme, teamet mi. Mm. Det har jeg gjort ganske ofte. Mm. Nei, altså, du har jo masse varianter på type dieter. Jeg håper den er sukkerfri, eller? Den er sukkerfri. Ja, bra. Da slipper jeg bjeff på det nå. Sitt faen ikke noen søtrykk her. Nei. Skal du med kaffe? Ja, gjerne det. Ja. Skal vi se. Kaffe er godt, vet du. Kaffe er helt avgjørende. Det er helt riktig. Jeg må ha kaffe om dagen. Hvis ikke, så kommer jeg ikke igjennom dagen. Det finnes jo masse måter å gå ned i vekt på da, men det beste er jo på en måte, altså hvis du et mer enn du dritt da, så blir det problemer rett og slett. Så vi kan jo begynne der da. Men, jeg har tettet mange daser, for å si det sånn. Ja. Men det jeg synes er mest vanskelig er, hvis jeg på en måte skal ete rent da, utover dagen, så og så jobber du, og så er det noe som skjer, og så kommer du liksom, og så får du ikke de hyppige måltida, og så får du liksom, ja, plutselig, nå må jeg ha et eller annet, ikke sant? Mm. Og så hvis du ikke har et eller annet som er fornuftig for hånda da,
så, så blir det den pørsa på stasjonen. Eller, ja. da smeller jeg til meg et eller annet jeg ikke skal ha. Da. Ja. Så jeg bare vet at jeg som personlig i hvert fall må ha det rimelig svart-kvitt. Mm. Skal jeg helt, altså, enten kun kjøtt eller kun salt. Altså, jeg må gjøre det jævlig enkelt for meg selv. Mm. Sånn at ikke, for hvis på en måte matpakka mi blir for komplisert, så jeg er ikke flink nok til å følge opp den rutina og preppe maten dagen før. Kan du ha sånn som Bjørn og sånn som er jævla god på det? Ja, ja, ja. Så nå driver jeg prøver, for jeg må ned nå. For nå har jeg på en måte, jeg kommer til et sånt punkt der jeg legger på meg, så kommer det over et sånt vipppunkt, ja. Og da bare suser kila på. Mm. Altså de første, liksom, første 10 kilo er for mye, den bruker du rett et år på, ja. Men de neste 10 gjør du på 3-4 måneder. Ja, ja, ja. Så jeg ligger akkurat på den vippen da. Så måten jeg prøver det nå på er at jeg ikke spiser på dagtid. Ja. Egentlig er jeg jækla glad i frokost. Men nå skal jeg bare prøve en stund at nå, så vender kroppen til at jeg spiser ikke før kvelden. Og så prøver jeg å gjøre et fornuftig valg på kvelden da, og sørge for at jeg ikke har, men jeg kan ikke ha brus, jeg kan ikke ha boller, jeg kan ikke ha brød. Altså alle de tingene kan jeg ikke ha i huset. Nei. Da går det gærlig. Ja. Så hvis du går og legger et skolebrød på kjøkkenbenken, så et jeg det i natt. For jeg legger meg, og så våkner jeg til en halvtime med 3 kvarter, og så er jeg sånn der i, om jeg våkner med søv, vet jeg ikke, men skolebrød forsvinner i hvert fall. Og gjerne med lite mjølk ved siden. Ja, ikke sant. For da er liksom hjernen min litt sånn svekka, så det der, den der samme som det blir litt sånn hvis det er fysen på dagen, at du må, ja. At nå har jeg glemt å spise, ja. Så blir den der, du gjør feil valg da. Ja, og det er som altså, ernæringsfysiologen drøv pratet med meg om. Det var jo rett etter prolapsen min for et par år siden. Mm. For da også, sa jo legen at hintet frem til at du er kanskje litt... Ja, hvordan sier legen? Sier han at du er tjukk, eller sier han at du må tenke på å få ned noen kilo? Både ja og nei egentlig. For det er jo flere måter du kan si det på, som du sier. Og han legen oppe på sykehuset sa vel det rett frem egentlig, at du har noen bagasje for mye. Ja, synes du det var greit når du sier det sånn? Ja. Ja, det er bra. Det er rett frem. Ja. Det er sånn der. Det ja, for er real life. Ja, for du er ikke, for mange er jo i den der fornektelsegreiene da. Ja. At altså bare, nei, jeg er bare litt tung benbygning, eller skal liksom, nei, det er ditt og datt. Men da kommer du aldri videre. Nei. Man må jo på en måte stikke fingrene i jorda og si at ok, jeg veier 30 kilo for mye. Ja, altså han må bite i det sure æplen en gang iblant. Ja. Jeg står jo og ser meg selv i spillet hver dag og tenker at du er på tjukk, du må gjøre noe. Det er en jævla drittfølelse når du står foran speil og ikke er fornøyd med det du ser der. Ja. Det er ikke noe trivelig. Nei, det er ikke det, for du får stort sett en jævla dårlig dag utover. Åh, fy faen, jeg har vanget ut av dem. Men igjen da, så det jeg skjønner liksom, du opplever sikkert ikke meg som tjukk, som nei. Jeg sitter nå. Men jeg opplever meg selv, altså jeg vet at jeg har 10-15 kilo for mye nå, for ja. Hvordan det ikke skal være der. Så for meg, som om jeg hadde vært 130, eller om jeg er 100, det er en dritt, men ja. Så jeg tror at den følelsen du sitter med, mm. den sitter jeg også, altså den følelsen vår, den er ganske lik. Ja, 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 ja. Det er bare at vi har bare det andre barometer på det da. Ja. Så, men da må vi jo bare gjøre noe med det da. Ja, og kona mi, hun hjemme, hun har jo sagt at vi liksom skulle prøve oss på den der lavkarbo-dieten. Av keto eller lavkarb? Altså bære kjøtt og fett, eller skal du ha kontroll på karben din? Hva det var for noe? Det var... ja, var det keton da, tror du? Mm. Jeg husker ikke helt det. Jeg tror ikke lavkarbo funker på det, for du har ikke kontroll på tyggetøyet ditt. Nei, det, jeg har ikke kontroll på noen ting snart. Nei, så for meg da, hvis jeg skulle liksom dytte deg en eller annen diet eller hjertet med dette der, så måtte jeg gjort det helvete enkelt. Ja. Ja. Så er det bare, ok, du vet at du ikke er fisk, så får du noe være av det. Men så sant det ikke er rent kjøtt, rødt kjøtt, kylling, kalkun, ja. Etter annet, så skal ja. Du faen ikke ha det i kjeften. Nei. That's it. Du får ikke tomater, du får ikke et salatblad, du får ikke en brokkoli. Nei, ikke inntil du viser litt disiplin, ja, ikke sant? Så er det kun dette. Ja. Så hvis du da synes helvete har synd på deg selv, så får du stoppe butikken og kjøpe en karbonade. Ja, hvis hele livet har gått til helvete, så kjøp en grillpølse, men ikke ta på en lumpe eller nei. Brød. Altså, er det ikke kjøtt, så skal ikke du ha det. Nei, ferdig. Ja. For da klarer du kanskje å høre det. For det jeg opplever selv, for jeg er jo sammen med Kåler jo selv med dette der, er at hvis jeg da skal liksom ha oppmålt mengde med ris, ja. Eller et eller annet da, til denne maten min,
så da har jeg allerede etet litt ris. Ja. Ikke sant? Så var litt så tar litt tell da, grann, for da begynner jeg å strekke strikken. Ja. Men så gjør det jævlig svart hvitt. Og da så jeg har gått med på grillpølser og sånn, ja altså. Det var det. Ja, ja. Ja, det, da så for det hvis jeg ikke gidder å lage noe mat eller noe. Ja. Er det 39 kilo for grillpølser? Ja, ja. Ja, det er det du får det, ja. Ja. Det er den pakka du får i dag. Ja. Og hold kjeft, et pølsari. Ja, ikke sant? That's it. Det er ikke noe mer. Nei. Det er ikke noe mayonnaise, det er ikke noe ketchup, det er ikke noe sennep. Nei. Det er ikke noe lumpe, det er ingenting. Nei, kona mi gikk jo på butikken og så på forskjellige varer i forhold til hva som mest karbohydrater. Det var jo helt sånn der... Du får ikke en dritt på butikken uten karb. Alt. Nei. Altså, hva det som minst mulig karb? Altså, den kan vi ikke spise, den kan vi ikke spise. Har du ikke blødd, skal du ikke ha det. Altså, jeg må ha mat. Ja, men har du ikke blødd, så skal du ikke ha det. Nei. Altså, da men det er liksom... ikke riktig for alle. Nei. Men nå tror jeg du har akkurat samme svakheten som meg, så at hvis du begynner å tilføre litt sånn, så overdriver du det, ja. Så måker du på. For det er begrenset artig, jeg sitter til grillpølser, så det er begrenset med det gidd og gjettet til slutt. Ja. På dag 17, så vekst den grillpølsen. Den vekst, ja. Det kan jeg love deg. Nei, det er, jeg fikk jo diet når jeg begynte med strongman-greien, og da, når jeg skulle virkelig begynne å satse, så fikk jo Bjørn André til å skrive ned en enkel diet at meg. Ja. Og den klarer de jo faktisk å holde. Mm. Ei stønn, jeg har vel å merke. Lenger så holdt du da? To dager? Jeg har sprøket på mange dieter, altså. Jeg har laget det, jeg løper kjøp i mat og typ, være bokser, alt er ordentlig. Nå, August Andreasen, nå skal det bli brukbart. Ja. Et og et halvt døgn, så er jeg ute på kjøret. Ja. Karbekjøret. Nei, jeg vet ikke hvor lenge jeg holdt det, men det var jeg i hvert fall så lenge så at hun hjemme, hun holdt på å bikke over henne i hvert fall. Ja. For det, jeg skulle lage min mat, hun måtte lage sin egen mat. Mm. Og jeg skulle bare ha så mye gram med ris, jeg skulle ha grønnsaker, jeg skulle ha så mye gram med kjøtt. Ja, ja. Og det var liksom, for hennes del, så var det, hvorfor skal vi lage to middager? Mhm. Jeg vil ikke ha det du spiser. Mm. Men det var veldig mye sånn kylling og ris. Ja, du får ikke gjort mye gære med kylling og ris da, hvis ikke du driver med alle mulige dressinger. Nei, dressing, det fikk jeg, det var null. Det var nada. Ja. Det skulle jeg ikke ha. Så det gikk mye i tørr kylling og ris og... Mm. Gikk en del first place biff, mm. i hvert fall, uten noen form for krydder. Mm. Salt kan du ha på da. Ja, litt salt hadde jeg kanskje på, men det var ikke så mye. Jeg tok rent kjøtt i betraktning, og da skulle det være rent, det sier jeg også, bare rent i. Men faktisk, i der, i hvert fall det gilde grillpølsen og sånn da, det er jo noen konfronteringsmidler i det, og så klart helt sikkert, nå har jeg ikke vært med på produksjon, så jeg skal ikke påstå det fra alt til. Men i utgangspunktet så er det en ganske bra blanding mellom fett og protein der. Mm. Ja, for fett, og så tar du på karbohydraten, så må du ha fett som energi. Så noe må du ha for å holde blodsukker i sjekk da, ikke sant? Så det funker da også. Ja. Gått ned på tunfisk og mayonnaise, ja. Bare åpne en pyfos og toppa det med mayonnaise. Det er det du får, ferdig. Mange sier at tunfisk smaker som kylling. Nei, jeg synes det var tørt bare med å få på noe mayonnaise, var det greit nok. Ja. Nei, nå eter ikke fisk generelt alt som har med sjømat. Hvorfor ikke? Nei, det er... Det er for noe piss, ja. Jeg skulle ønske jeg kunne klare å ete det. Har du prøvd det? Hvor prøvde du sist? På bryllupet mitt så åt jeg faktisk laksespyd, som har svigermor laget. Det er siste gang du heter laks, eller fisk. I hvert fall sånn type fisk i hvert fall. Vi kan ete fin dos fiskegrating, fiskepinner og legge ting. Det sier jo folk. Når lenge så er du gifte deg? Gifte meg i 2015. Ja. Så du kan ikke sitte her og påstå at du har prøvd å leie deg like fisk, men du... Det er to streker du svarer her, altså. Mm. Skjerp deg, gutt. Mm. Prøv. Mm. Nei, jeg er ikke noe glad i fisk selv, altså. Så jeg eter ikke fisk hele tiden, men hvis det ligger på bordet, så eter jeg det. Ja, en kollega tar med en siden han skal prøve å lage en form, fiskeform. Mm. Og den smaker ikke fisk. Mm. Så jeg gleder meg til det da, men han har ikke gjort det enda. Men det er, nei, jeg tror det er på grunn til at mor, hun også, det åt ikke mye fisk. Hun var aldri noe glad i fisk, hun heller. Selv om jeg var fra Oslos beste vestkant, så... Og han far, han kunne ete fisk 7 dager i uka. Mm. Han kan gjøre det i dag også, hvis han hadde fått det servert. Mm. For han elsker fisk, men det gjør ikke jeg. Nei. Det er nok for at fiskesmaken og den fisklukta, konsistensen. Jeg skjønner den. Så det er jo ikke, det er ikke noen krise heller. Men poenget er jo litt at du må lære deg å drite i hva ting smaker.
Ja. Ja. Så når du prater på laget to med deg, du skal ikke ha noe med deg, du. Nei. Du skal bare varme opp et eller annet du skal ha i deg næring, that's it, og så forholder jeg til det. Ja. Sånn må i hvert fall jeg gjøre det, når jeg er for trinn og skal ned, så kan jeg ikke... Jeg kan ikke drive og fantasere om at jeg skal lage en diet som smaker godt. Det er ikke det som er poenget mitt med den dieten, er ikke at jeg skal ha et eller annet som er godt. Nei. Tydeligvis har jeg etter litt for mye ting som jeg synes er godt. Da. Det er jo det som er hele problemet, så avvend den først. Da. Ja. Se på, liksom, og så, hva er det å si for noe? Spiser du for å leve, eller lever du for å spise? Ja. Det er to ganske soforskjellige ting. Altså. Ja, absolutt. Og de ganger jeg lever for å spise, så legger jeg på meg hver gang. 10 av 10 ganger. Ja, jeg ser det på vekta mi i hvert fall, at jeg har etig ganske greit i det siste. Ja. Og det var jo spesielt, jeg vog vel rundt 120 ja. Før det smelt i ryggen. Mm. Og etter det så det var det liksom å ligge på sofaen, synd på seg selv. Kjem kone og mor med mat, ikke sant? Ja, stakkars meg, den farlig også. Stakkars meg. Åh. Da et du alltid kjem over det, ikke sant? Og så var det liksom det at, nei, jeg må kose meg, jeg må spise litt. Det var en potetgullpåse der, som jeg kan bruke en hel dag på, pluss mat. Det var brus. Det var battery. Nå det jo for så vidt denne her sukkerfri, men det monster. Så, nei, det den der biten der å synes synd på seg selv, og eta mye, det var ikke helt bra. I hvert fall lite. For den vekta som er i dag. Du ser, det henger jo at, altså, nå er jeg kaffekjæring selv da, men det at du på en måte har behov nå når vi sitter og prater for å sippe inn på et eller annet smakbart hele tiden, det er jo ikke noe sunnhetstegn. Det er ikke akkurat det beste sunnhetstegnet, nei. Nei, det er jo galskap. For egentlig så kunne jeg bare sette den bort. Du skulle aldri ha hatt meg inn der, utgangspunktet. Altså, altså ta seg brydder. Altså, for allerede der så har vi jo cavet inn med at vi er opptatt av smak da. Det er helt riktig. Men når jeg har kaffen, ja. Og så hadde jeg ikke hatt kaffe her nå, så hadde jeg manglet et eller annet i fingrene mine da. Ja, ja, ja. Så jeg vet hvor det kommer fra, for å si det sånn. Ja, ja. Så, nei, det er, jeg må nok arbeide mye med meg selv nå for at jeg skal kunne klare å komme meg ned i vekt. Ja, har du virkelig lyst på det? Jeg har veldig lyst på det. Ja, ordentlig liksom fra hjertet? Ja, ja. Fordi... kan gå i bar overkropp på strandene, gå i bar overkropp på, i båten, sitte med folk rundt omkring og føle seg vel. Ja. Det er jævlig ordentlig. Det er veldig ordentlig. Ja, for faen det kjett det er å ikke føle seg vel. Det er akkurat det. Og bare det at jeg skal ha dem i t-skjorta i båten med meg og kona, det er også, jeg blir jo flaut av det også, ikke sant? Ja, synes jeg selv. Selv om jeg ikke behøver å gjøre det. Nei. Så det er liksom det, nei, det er, da får vi bare gå igjen av t-skjorta da, og så får vi bare svette. Mm. Og det, nei, så jeg, og det er at det blir mye enklere for meg selv, og kan arbeide, for alt er jo tyngre. Klatre opp og ned til denne lastebilen, klatre opp og ned til planen, og det er gå opp trapper, det er bare et ork, rett og lett. Til jeg begynner å jobbe på morgenen da? Alt ifra 6 om morgenen og utover. Ok. Det er, da er ikke jeg så veldig glad til å stå på morgenen. Nei. Og det blir sånn småmobbe før på arbeid da. Du kommer men, ikke for sent på arbeid, eller? Det hender seg, det er ganske... Nei. Men så er det jo ganske fint da, for den kjøringen vi har, kan vi med som styrer mye av selv. Ja. For vi har jo fin leveringstidspunkt på den type kjøringen. Ja. Da skal vi være på plass klokka 8. Mm. Og mange tilfeller da, så tenker jeg at nei, greit, da laster jeg opp, og så reiser jeg. Parker på byggeplassen i nærheten av byggeplassen, og så står jeg der til dagen etterpå. Jeg hater å stå opp tidlig om morgenen. Ja. Da kan jeg sove 1,5 time til 2 timer ekstra om morgenen, i stedet for å måtte reise klokka 5 om morgenen ifra verkstedet og så til byggeplassen, for eksempel. Men hater du mer å stå opp om morgenen enn å da hater å ikke føle deg komfortabel å ta t-skjortene i båten da? Hvis du skal veie opp og satt opp, hvor er det verste å hate? Verste å hate er nok det å ikke ta sitt t-skjorte. Da har vi svaret der da. Mm. Ganske enkelt. Ja, egentlig det. Noen ganger så er det egentlig jævlig redd. Altså, det er en vektskål alt sammen. Det er veldig behagelig å kunne stå opp på morgenen, for det er mange tilfeller at de faktisk klarer det. Ja. Å stå opp før fuggeren pis, holdt på å si. Ja. Og den følelsen er egentlig ganske god, for du får mer ut av dagen. Ja. Men jeg har bare en sånn utfordring til deg da. Som bare, for jeg har ikke trua på... Jeg har ikke trua på å sette seg for drugemål da. Nei. Men hvis du begynner nå neste måned, gå mellom 10 og 15 minutter
på morgenen, at du står opp 10-15 minutter før, bare kipper ned i skoene, rusler en runde i nabolaget, tilbake at du gjør det, og bare flytter litt på rutina der. Så kan, altså, plutselig kan det kanskje bli lengre, gudene vet, men hvis du bare tar den utfordringen, 10-15 minutter, ta en snap, send av gårde. Du utfordrer meg nå? Ja, gjør det. Og 10-15 minutter, det er ikke så helvete mye å be om, er det det? Nei, det er i morgensturen at gutta mine er hjemme der. Ja. Stort sett. Ja, du har bikkjer? Ja, to stykker. Ja. Og det er jo klart, det sier seg selv, at de må jo få lov til å gå ut og ta runde av sidømme. Ja. Så, nei, men det... Det er en god start. Det er en god start. Ja. Og så neste utfordring er at du forholder deg til biff eller kylling, eller bare et eller annet, ikke noe dyrt, ikke noe fancy. Nei. Så skal du ikke ha så mye som et salatblad, riskønn, ikke en dritt. Gjennom hele uka skal du ete hva du vil i helgen. Ja, jeg kunne skaffe deg med et kjøtt, liksom. That's it. Mm. Ja. Og så er det da, når du da går på, da, på mandagsmorgen, og den gåingen skjer jo i helgen også, klart. Ja, ja, men, ja. Men når du går på da, på mandagsmorgen på arbeid, så vet du at på fredagen, når du er ferdig med fredagen, og fredagskvelden kommer, så er det mer slack frem til mandagsmorgen. Mm. Det trenger ikke nødvendigvis forandre så jævla mye for livet akkurat der og da, men jeg tror den lille rutina der, så kan du heller se om du kan flytte litt på den siden, legge til en brokkoli-bit eller noe annet. Ja. Men jeg bare har en sånn følelse at hvis ikke du har dette jævlig enkelt, sånn helt sånn, du må bare superlett. Så hvis du da ikke rekker å steke kyllingen eller kalkunnen, eller hva faen du har lyst til å ha til deg den dagen, så stopper du innom Kiwin, så kjøper du en pakke med grillpølser, så får du ete dem kalde. Så du kjenner det litt fett bak på tennene. Ja, ja, ja. Bare kjenn ubehaget. Vær så god. Ta det med deg. Da kan du få den pakka den dagen. Jeg har spist det kaldt før, og det er ikke noe godt. Altså. Men det er ikke noe kalorier i den pakka der til at du kan legge på deg. Nei. På løpet av en dag. Det er sant. Men hvis du ønsker å være grei med deg selv, så stek gjerne noe kylling eller gjør noe annet koselig. Men rekker du ikke det, så er jeg straffet at da etter du kalde pølser. Ja. Det er ikke noe vits å varme på det mikrobølgen i gang. Nei, for det, jeg har jo tenkt på det at jeg må prøve å lage noe mat hjemme som jeg kan ta med på arbeid, for det å kan stikke innom på en bensinstasjon blir jo jævla dyrt da. Mm. Gjør det. Og prisa i dag er jo bare skutt i verden. Så kan du jo egentlig bare ta, så du har sikkert en sånn kanne du også en eller annen sted, eller så går det an å få tak i. Kaffetrakter i bilen, ja. Ja, så du trenger ikke inn i stasjonen og kjøpe kaffe helt? Egentlig ikke. Nei. Men jeg har jo avtale på kaffen da, så det... Ja, men du kan koke på. Ja. Så tydeligvis så just det, går det til helvete inn på den stasjonen da. Hølle unna. Ja, men det er ikke støtt jeg er innom denne stasjonen som vi kjøper nå. Da. Det er bare sånn kjapt inn og henter kaffe, og så stuper jeg ut av. Men noen ganger så er det at vi må innom kassaen, tror jeg. Mm. Så om det er en vaffel, om det er baconpølse, eller sjokolade, eller et eller annet. Det... Klarer du det hele uka uten sjokolade? Ja. Ja. Vaffler? Ja. Ja. Null problem. Jeg hørte du sa det nå. Faen. Ja, nei, men den utfordringen, den skal jeg klare. Ja, tror jeg. Ja. Og så tar du, altså, du trenger ikke å liksom gå helt Valhall og ete en kartong med chips i helgen. Nei. Men det blir litt sånn, altså, men bare til å, han må sette seg mål. Han kan klare å holde det. Ja. Hvis jeg hadde sagt noe, nei, nå skal du ikke ha noen ting på 2 måneder, du. Så vet vi begge at det hadde ikke jeg klart til. Nei. Men jeg kan klare mandag til fredag. Ja. Det skal jeg få til. Den er innenfor. Bare la meg være fri i helgen. Ja, ikke sant? Så skal jeg forholde meg til det, ikke sant? Ja. For da skal du på båttur, og skal du ut og kose deg litt. Du skal være med, du skal gjøre ting, ikke sant? Ja. Og da begynner det å bli ganske komplisert hvis du da attåt skal liksom straffe deg på alle mulige andre måter, da. Ja, det er det. Og så er det liksom det at spesielt når den er ute i båten på sommeren, så er det så godt med en kald øl. Ja. Du kjøper deg light øl da, med mindre kald øl. Nei, det er noe utgangspunkt. Jeg er ikke så glad i øl. Nei. Men du får en Naturborg Light og sånn. Det er jo alkohol til, men den er det ikke så mye kalorier. Nei. Nei, så jeg har pleid å drikke vanlig Tuborg. Ja. Eller Heineken. Ja, men kjøp denne Light-versjonen, for det tror jeg er liksom ja. 50 kalorier eller så. Ja. Det er jo en god del mindre. Sånn. Så har jeg pleid å kjøpe rusbrus, da. Ja. Det er jo... Coop. Rusbrus? Hva faen er det? Du, nå drev du å prate på at det skal være mannfolk og ha 3 siffre over 100 kilo. Ja. Så sitter du og kvelves til en sånn der sukkerleske. Skal jeg ha det kjeft, ja. Ja, dette kan du bare gi faen i.
Det har vært skikkelig dritt å komme på der. Nå har du mer kaffe. Ja, vi skal få mer kaffe. Det er liksom, det er som jeg sa i telefon nå, det hender seg at jeg er flink til å legge opp til ting selv, og det har jeg følt at jeg gjør nå. Ja, tror du ikke det? Jo. Så nå er det en god del folk som hører på det også. Så hvis ikke du har gått ned noen kilo en stund. Går vi live nå? Ja, ja, så går direkte. Nei, ja, det går ikke live. Så nei, men det er, sånn som du sier, det er en comfort tilværelsen. Ja, altså, vi pratet i telefon, altså, og hadde ikke vi pratet så godt vi gjorde i telefon, så hadde jeg jo ikke søtt å messe som jeg gjør noe, eller? Nei. Så, og, det er, og dette er litt med det at, den, selvklart, jeg har jo vært mobbet opp gjennom året, og det er det mange folk i Norge som har blitt og blir i dag. Og det er liksom det å prøve å føle på det, at når den da begynner å bli voksen, at vi må begynne å få hardere hud. Men det er jo til en viss grense en person har en hard hud. Ja. Ikke sant? Ja. Og i den jobbsammenhengen jeg har i dag, så, og i det yrket, så folk slenger med kjeften støtt. Altså. Ja, transportyrket, det er jo ikke eneste trinn i transportbransjen. Da. Nei. Nei. og jeg og det kan slenge med kjeftamentet, jeg også. Men jeg prøver å ikke slenge med kjeftamentet på den måten at jeg kan såre den personen til at den har lyst til å gjøre et eller annet. Eller, nei. For det er jo, de, altså det har vi jo sett før, ja. At folk at det går jo. Det er ikke bra. Nei. Men det her er jo, med deg der, så altså, du har en bagasje. Som du skal ta med, men den sier du jo på en måte at den ønsker du ikke å dvele så mye med. Nei, for det er... Og da er det jo liksom... Da må jeg med som bygge opp at skinnet da, kan du si at jeg skal få, jeg må tåle å få en støyt. Ja. Kan ikke være hårsår. Nei. Og der lærte jeg meg ganske tidlig det, i det firma jeg jobbet i nå. Da, vi hette jo Nana før, men det, ja, nå så har vi jo byttet navn. Ja. Fortsatt samme tullinga. Ja. Samme kjøringa. Ja. Litt flere folk og, ja. Og leke ting. Så, nei, ja, og, det, og vi som har kjent den i mange år, vi kan jo slenge med kjeften. En kollega til ham sa det at det er rart at dek to ikke er gift, sånn som dek diskuterer og krangler. Det er jo, hadde ikke han vært på denne telefonlinja, så hadde dek vel blødd begge to, liksom. Ja. Bruker kjeften på den som, ja. Men det er liksom det at, ja, han må ha hard hud. Men det er til en viss grense. Jeg pratet jo med en kollega nå i uka som var, og var med som litt prat på den følelsesmessige biten, kan du si, ta mobbing, hva han føler for og like ting. Og han sa det i telefonen selv, at for all del, jeg håper at du ikke tar din nært av visse dette. Ting som vi kan drive og kødde med. Så jeg, nei, så jeg gjør jo absolutt ikke det, for mange av de tilfellene så har jeg faktisk vært med å lagt opp til det selv. Men på en annen måte så har jeg jo faktisk prøvd å sagt det før at nå var det bra. Og der sier han, ja, det skal jeg være enig med ditt, ja. Det har du. Ja. Men da er jo andre folk som ikke tar det til rette og fortsetter med det, ikke sant? Og sier at nå er det stopp. Nå kan vi finne på en annen. Ja. For det er i mange tilfeller så føler jeg da at standarden har vært sett at det er meg det skal gå på. Det er stort sett meg. Hvis det er andre folk som har gjort noe galt, så er det fortsatt meg det skal gå ut av. Ja. Så tror jeg det også er en sånn der jævla enkel, altså jeg tror psykologien din er ganske enkelt, altså på en måte at hvis du har vært plukket på før da, eller vært mobbe og plage på dette der, så utvikler du noen reseptorer, ja. Som gjør at du er jævlig mottakelig for det. Ja. For, altså, for det er som de sa for deg, liksom bare, mora mi, liksom, hun klarer alltid å trykke på de rette knappene som jeg futter av. Ja. Det er for at hun har laget de knappene. Ja, så hun vet hvor hun skal trykke igjen. Også, men med på en måte å være igjennom det du har vært igjennom, da, ja. Så, blir du, så ligger den knappen litt sånn lettvint til. Og så ofte hvis vi driver og hakker på folk, så synes vi det er gøy å få en reaksjon, og da trykker vi ofte på de knappene vi ser. Da, det er helt riktig. Og samme gjelder det også med overvekta, er jo... som jeg prater på meg selv da, når jeg legger på meg, så kommer jeg til et punkt, og så går det veldig, veldig fort. Det er overfor at de der reseptorer, så som forhold til reseptene dine er nå da, så kommer du til å legge på det mye, mye raskere enn en som er slank. Ja. Han kan dra på bursdag, etter bløtkake og drekke brus,
og ikke trene den uka etterpå, ikke legge på seg, men du og jeg kommer til å legge på stedet. Ja. For vi har på en måte utviklet en evne til å lagre fett, ikke sant? Ja, ja. Så for, du får mer utfordringer da, med den vekten i gangen. Og han, inne kodagen min, han er jo tynn som en sil da. Ja. Men satan for en arbeidsvilje å styrke det til den av kroppen. Ja, ja. Han kan ete og ete og ete, legge det på seg et gram. Nei. Og der sier han sier at han skulle ønske han kunne være litt tyngre. Ja. Men han, hvordan skal han klare det? Han prøver å ete alt han kommer over, han går ikke opp et gram. Ja. Og det like mye problemer for han å gå opp i vekt som det for meg å skal gå ned i vekt. Ja. Og da på en måte, for Østersen på en måte å ha en tendens å legge på oss da, så handler det om å akseptere at vi er ikke like alle, så noen kan gjøre at der. Det er helt riktig. Jeg kan ikke gjøre det. Nei. Så, og det er mange tilfeller som jeg ser da på folk at dæven jeg skulle ønske jeg kunne hatt den forbrenningen. Mm. Det er liksom at det, uansett om du et for noe eller et eller annet, så er det... Du er renta, ja. Ja. Nei, jeg har jo alltid hatt... Altså, det er lett for meg da, å legge på... Men også, ja, jeg har fått noen sånne, en eller annen magegreier, så jeg må ta noen sånne type kortisolmedisiner. Mm. Og det har virkelig akselert... Det hjelper ikke, for det er ikke noe diet for å si det sånn. Nei. Men det har liksom tatt et år for meg nå, før det gikk i det trange i hodet mitt, at jeg må faktisk spise mindre enn jeg gjorde før. Mm. Det hjelper ikke å si at jo, om du tar denne sprøyta med kortisol, også, eller altså, noe lignende, da, og så tydeligvis så legger jeg dem på. Sånn er det. Ja. Ja. Så da... kan jeg ikke ha riktig så mye mat på middagsavsetten. Nei, det er akkurat det. Men å erkjenne det, den har jeg brukt over et år på nå, og jeg er jo ikke i mål enda. Nei. Men jeg tror den aldri kommer i mål man har lekt nå, for du må kontinuerlig jobbe med det. Yes, der sier du, altså, du må holde den der demonen i øra hele jævla tiden, og med en gang du slipper den, ja, demon han skulle jo hatt en prat med. Ja, det hadde vært fint å kunne bare... Tatt meg på spiskammer så hengt meg opp en tur. Ja, bare ferdig med det. Men da er hun nok antageligvis ferdig selv da. Han tar alt, den er demon. Demon tar alt. Ja, har vi ikke sett på Perlen om aktivitet? Ja. Nei. Det er brukbare greier. Det er brukbare greier. Ja. Du får ikke sove etterpå, gjør du det? Du får ikke sove der. Ja, da kan jeg la være, for det er greit å sove. Ja. Søver du greit om natta? Ja. Både ja og nei, når det hender seg. Ja. Det er det mange som legger på seg for sånn pustproblem og sånn pustestopp og sånt. Har du fått det, eller? Nei, jeg føler selv at de tar på det, men hun hjemme, hun legger merke til ting da. At jeg snorker jo som et sagbruk. Ja. Og kanskje burde hatt noe... form for noen maskin som er med å hjelpe til eller et eller annet, for det var jo en periode jeg plutselig ikke puste når jeg sov omtrent, og hun begynte faktisk å lure, det var vel engångstilfelle, tror jeg, og da var det nesten så han måtte dytte til meg eller sparke til meg eller et eller annet for å, skjer, ja. Om jeg var i livet eller ikke, så nei, jeg søv egentlig ganske bra, jeg har ikke noen problemer å ligge på sofaen og sove. Det går helt fint, det gjør jeg ganske ofte. Dette er litt så kult da, med det på en måte å legge på seg, for det, alt er jo sånn en ond sirkel, men når folk begynner å slite med å sove om natta, så når du får for lite søvn da, det har jævlig mye å si med forbrenninga, og så får du mye, ja, det gikk ut kamera, da skal vi bytte kamera. Det har fryktelig mye å si på sånne stresshormoner og sånn, så du begynner å løse ut det, og da blir det enda vanskeligere, og så blir det tyngre, som gjør at du søver enda dårligere, og da begynner det å bli morsomt. Hva er det da? Du får prate litt, og... Ja. Nei, jeg vet bare ikke helt hva jeg skal prate om, men alt mulig rart, vet du. Skal vi få her nå, da? Fikk du et bilde på? Ja. Så bra. Det var bare... Flat battery, rakk ikke lade opp i sted. Det var veldig ufokusert da. Og veldig ufokusert, stemmer. Da må vi gå inn og finne den nå. Der. Nei, men da har du fått noen utfordringer. Vi kanskje skal ha en oppfølging i august måned, og så se om vi har fått av noen kilo. Ja. Og du har jo en bjørn som kan hjelpe deg med mat og sånne ting, men det var min klare ambel. Han blir så sint. Ja, det er bra. Å, herregud. Tydelig så trenger du det da. Ja, men det er jo sint du hjemme til tiden da. Ja. Du trenger ikke flere som er sinte på meg. Ja, for hullet, det er sånn.
Nej, men du pratade på ett eller annat där du nämnde på han Egil Hansen här i Strongman-miljö. Du hade en historia om den. Ja, det det har faktiskt satt lite i mig för det när du då har varit ett mobboffer genom ett helt liv som detta här och liknande ting så jag har ju varit med en del I den strongman-miljö. Mm. Jobba I crewet. Jag har ju varit deltagare själv. Mm. Prövat I vart fall. Följt att jag gjorde det helt grejt, OK ja. I vissa tillfällen. Och liknande ting, men så kom det till stadiet att jag bara droppade ut. Så jag måste då måste jag bli med och jobba I crewet. Och då fant ju Egil ut att jag var väldigt flink att prata mig själv ner. Ja. Jag klarade aldrig att lyfta mig upp för jag klarade aldrig att lyfta mig upp till ett nivå som alla andra folk var på. Jag skulle hellre dra mig själv ner. Och där la han Egil märke till och där sa han väldigt klart och tydligt att detta där måste du sluta med. Mm. För du är god nog som du är. Du är en god person. Du måste lyfta dig upp. Mm. Tänk positivt. Mm. Det är dig själv du ska bygga upp. Inte ta ner för den vägen ner är väldigt stött. Mm. Så och där satte spår I mig alltså jag vart självklart när du får en sån melding eller att du får besked om det. Ja, och han har en stor profil I miljön. Väldigt stor profil. Mm. Och han får väldigt mycket bra med respekt. Mm. Jag har ju varit på väldigt bra respekt för. Mm. Och då när han ser dig rätt I öva och du bara Ja. Ja, det är grejt. Så jag følte mig väldigt glad etterpå. Mm. För det var liksom det att å herregud, går han att komma högre upp I den stegen där tänkte jag liksom är det istället för att jag ska prata min ner helt tiden så prova snu och prova prata mig upp. Men den känslan du fick då det var på något sätt att du en känsla att du lyckas på en måte då att att du har varit nå är det inte? Jo, helt riktigt. Ja. Och då du är med på ett eller annat, du är med och bidrar I fällskapet och gör det bra. Och olika ting. Att jag var flink att jobba, var med och lyfta vakter. Ordnet allt till konkurrensen och olika ting sånt och så få den skryten då mm. att fy fan det är guld värt. Mm. Och liksom och då innemellan där så har jag då klart att prata mig själv ner I många tillfällen mm. att jag är så talentlös att detta där går inte, det är klart inte olika ting och då är varan där. Mm. Detta måste du börja sluta med. Det en Egil gjorde där, vet du, var en ting att han gav dig anerkännelse för den du var, mm. men han tukte dig till I dig själv anerkännelse. Mm. För det är det som betyder något. Alltså den dagen du klarar att bry dig om dig själv och syns du är ordentligt. Ja. För det allt mat och allt handlar om. Mm. Alltså när du pratar ja nej men kör lastbil och så tar jag pörs och så blir alltså du pratar det bara själv. Alltså du tar ingenting du hvis ikke du vill det. Nej, inte sant? Nej, inte sant? Men så länge inte du har trua på att du får till det. Ja. Alltså du kommer inte att gå den turen om morgonen. Du kommer inte att följa någon som helst diet. Dieten tänker vara komplicerad I helt att. Du kommer inte att följa en dritt du hvis ikke du har trua på att du klarar att genomföra det. Ja, det akkurat det. Ja. Så det han gjorde där var egentligen alltså en ting att han säger efter han positivt till dig men han och säger att du har faktiskt några värder som du kan ta I bruk här. Ja. Och därför du fick den enorma känslan. Ja, ja, ja. För att du fick trua av att han som profil säger åt dig så fick du faktiskt trua på dig själv. Ja. Ja. Och den känslan av att ha trua på sig själv. Den är speciell. Den är speciell och den är väldigt god. Ja. Den kan du få varje dag. Du kommer hämta in. Ja. Du kan börja si något pent om sig själv varje dag. Tänk på den sa det varje morgon när du står upp. Ja. När du tar på dig skorna, tar med dig bikkjen ut och gå tur. Tänk på det en Egil sa åt dig. Mm. Så ja, men jag tänker på det faktiskt ganska ofta för det akkurat den alltså den strongman sporten har jag följt att det är liksom där har jag lyckats. Ja. Där är det mycket jag har tränat till som jag har lyckats I. Ja. Det är som en Sven Karlsen sa där en gång att fy fan han drar ju lastbil som bara pockar nu. Ja, tufft. Jag har ju 20 ton på 58 sekunder han läkt nu. Ja, jävligt bra. Tungt som ett vånt helvete men 20 ton då. Men och han har ju sett den filmen och liksom bara han drar ju lastbil som bara pockar inte sant? Ja. Det är ju en positiv ting att ha med sig självklart ja, där. Det är ju inte akkurat något positivt ting mot kroppen då, för det är ju helt extrema förhåll vi driver med, inte sant? Ja. Och men det är liksom det att lyckas I något. Det är med att lyfta upp. Mm.
Og spesielt når en Egil da kom med den utsagnet som han gjorde da på FEFOR under en jobb i drev oppe der, og det var jo meg og løpte meg opp, og liksom tenkte på det i ettertid at jeg har faktisk vært med og bygd en historie liksom da i Tøft. Vært med i crewet i både Norges sterkste menn, World Strongest Viking, ja. World Strongest Woman in the World, mm. har jo møtt på mange fantastiske profiler. Pratet mye med en kompis av meg fra USA, Chris Burke. Kjempepyr. Og det liksom, det helt fantastisk miljø. Folk tar deg for den du er. Om jeg så hadde vært 200 kilo, ja vel, du fortsatt den samme person. Personligheten hadde jeg ikke noe. Nei, det den samme. Ja. Ja. Den god nok. Så... Hvorfor jeg har drevet å prate med meg selv ned, det vet jeg meg som ikke, men jeg har sikkert følt at jeg ikke er bra nok til å drive med meg. Ja. Jeg tror det er en ganske vanlig følelse. Kommer meg ned på et nøytralt nivå, jeg vet ikke. Jeg tror de aller fleste mennesker har den egenskapen å prate seg selv ned. Og, så det er noe vi alle må på en måte slåss mot. Da. Ja. Så, og at du må fighte hardere. Men hvis du tenker den der følelsen av å lykkes da, så nå er vi i mai, midten av mai. Ja. Så hvis du kommer til å se midten av august, så sitter du på samme side der du sitter nå, med kaffekoppen din, og så sier du at jeg veide med en på 110 kilo. Hvordan følelse hadde du hatt da når du vet at folk sitter og hører på, og folk har på en måte forhåpninger og heier på deg på veien? Hvilken følelse hadde du hatt inni deg da? Jeg hadde nok følt at jeg hadde vært i toppen av verden, tenker jeg. Veldig glad. Ja. Lykkelig. Ja. Hvorfor skal du ikke gjøre det? Nei, jeg må bare sette spaken i gir. Ja, samme som maskinen din. Ja, ja, ja. Vippen i setten i drive. Ja, det er samme som da, når jeg skulle virkelig satse på strongman. Mm. Da var det å sette spaken i gir. Nå kjører vi. Ja. Men det du skal huske på den reisen du er på tur inn i nå, da, hvis det er noe du vil. Ja, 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 selvfølgelig. Ja, jeg vil jo komme meg ned i vekt og få et lettere liv. Og så handler det om å gjøre små forandringer, altså for det, ikke begynne med noe sånn der terrorgreie, at du skal begynne å løpe to timer, altså du må finne en måte, ja. Som at, altså hvis det er 10 minutter da, ja. Og så går det en uke eller et eller annet, så tenker du på den Egil sa til deg, ja. Før du begynner å gå, ja. Så var det kanskje 20, mm. Så ender det til 20, kan ta litt lenger da. Ja, det handler jo, altså, du har gjort det før, du har drevet med styrketrening, det handler om å flytte grenser. Det er det. Og nå skal du bare flytte grenser for at du skal ha den følelsen, ja. Og at du skal bli enklere på arbeid. Og, men det viktigste er den jævla selvfølelsen. Det er akkurat det. Jeg hadde ikke, hatt den følelsen at du snakker deg selv ned på dette her, og jeg vet at dette ikke er noe positivt for deg, så hadde jeg ikke gudde sagt det. Nei. Men jeg vet at du egentlig vil det, og så vet jeg at for deg så betyr det noe. Å være 100 i stedet for 130. Ja, hadde du vært happy med 130, og synes, nei, dette synes jeg er helt greit, sånn vil det være. Dette er mitt ideal. Mm. Det er sånn jeg vil se ut, og sånn jeg vil ha det, og jeg synes det er helt ordentlig på arbeid. Dette funker jævlig bra. Mm. Så må du bare få lov til å være det. Ja, ja, ja. Men jeg skjønner, jeg føler jo deg selv at det funker ikke sånn som det er nå. For alt er bare tyngre. Stå opp om morgenen er tungt, det er å gå inn på badet og gjøre seg klart til arbeid er tungt. Bare å tanke på at jeg skal klatre opp igjen den jævla lastebilen. Mm. Ta taket av håndtaket og kaste seg opp igjen den bilen, det er tungt. Det er faen langt opp der, vet du. Og du må klatre på planen og stroppe og ordne og styre. Ja, det er noe hentering. Det er det. Så, og du skal hekte på kjettingskrev og det er noe... Nei, men vi lastebilsjåfører, vi sitter jo bare og kjører. Vi. Jeg sitter bare og kjører, ikke sant? Ja, vi får jo beskyldninger for det er støtt. Ja. Folk tror jo da. Ja. Vi sitter bare på revet. Vi har vært flere timer. Og... Bare koser deg. Ja, ja, ja. Så nei, vi gjør nok litt mer enn bare å sitte og kjøre. Ja. Men det er liksom det at statistisk, da vil jeg tro da, at vi sitter jo mer bak rattet enn vi er ute av arbeid. Mm. Den jobben jeg har nå, den å kjøre kranbil, som jeg har snart gjort i 15 år, er jo helt digg. Mm. For du står jo på en byggeplass, du går rundt på byggeplassen, du må klatre, du må le av deg. Ja, ja, ja. Og selv om det er tungt, så jeg tar ikke det som en trening. Må jeg bare gjøre. Trening med mening. Selv om det er dieten eller matvegen ikke går helt som en skar, men det er nok som du sier jo, at det er ikke store
justeringer som skal telle da, for at det skal begynne å fungere som normalt tatt. Mm. Så jeg må jo bare ta tak I meg selv. Tror du ikke det? Nei, tror jeg. Jeg gleder meg litt på dine vegner, ja. Jeg må det. Ja, det veldig tøft dette. Nei, jeg gleder meg til å se midten av august, så sitter du her, og så det på 110. De 20 tar du noe I sommer, uten tvil. Hvis du... Virkelig går inn for det. Hvis du vil det. Ja. Du må ville det selv. Ja. For det det handler om. Det, altså, alt vi vil nok får vi jo stort sett helt, ikke sant? Den lastebilen, du hadde ikke dratt den der på noen og 50 sekunder hvis ikke du hadde villere, liksom. Nei, det akkurat det. Og hvis da, du klarer å dra en lastebil der, så klarer du for faen dette her også. Skulle tro det. Uten tvil. Så... Nei, mye av jobben må jeg nok gjøre selv. Alt? Alt må jeg gjøre selv. Alt må jeg gjøre selv. Det ikke noe som kommer gratis. Men det bare så magisk når du kan dra den lastebilen, så vet vi begge ja, at du får til andre. Liksom, så det bare ja, ikke sant? Få, make it happen. Ja, det akkurat det. Og det liksom, jeg vet jo selv at jeg kan hvis jeg absolutt vil. Jeg har jo klart å få lastebillappen. Det jo noe jeg vil. Ja. Jeg har beholdt jobben I snart 15-16 år. Det frakt I seg selv, ja. Det ikke alle som gjør det. Ja. Folk bytter jo arbeid fortere enn bytter truser om dagen, ja. Så det ikke noe grønnere på andre siden. Nei. Så, nei ja, det Det blir en sånn challenge dette her nå. Dette blir nesten litt sånn challenge dette. Det litt gøy da også. Ikke den som han trenger litt sånn, sånn spark I rævskinka en gang, bare for å få litt dette etterpå? Det tror jeg. Det skal bli moro. Du fikser dette? Jeg skal prøve. Jeg skal gjøre det. Jeg skal gi gass. Skal prøve, eller fikser vi det? Ja, jeg skal fikse. Ja. For du vet at du kan det. Absolutt. Ja. Og du klarer å si det til deg selv også. Det helt riktig. Ja. Ja. Det ikke bare jeg som skal tro på det. Nei. Du skal tro på det selv også, ikke sant? Jeg vet at du klarer det. Men det bare du må få din, pappen din at du klarer det. Ja, det akkurat det. Ja, for det ikke, når jeg ser på deg nå, og du har allerede trent, altså, det ikke noe tema. Det ligger der, det får du til. Mm. Men det jo helt avgjørende at du også, faktisk tror på deg selv da. Ja, det akkurat det. Ja. Ja, hvis ikke jeg har trua på deg selv, så det litt noe vits I at jeg driver med det heller. Nei, det ikke det. Så det noe med det. Så, nei, kortet ligger på bordet. Jeg må bare spille dem på rette måten. Har vi ny date I midten av august da? Ja. Det blir tøft. Jeg gleder meg som en unge. Det skal bli moro. Ja, du, tror ikke jeg blir frett da? Ikke ha forhåpninger til sixpack. Nei, det har vi ikke på 110, ikke sant? Så da må vi faen med dere 70 eller noe annet. Det kommer aldri vært til å skje. Nei, men det ikke det du vil, eller? Nei. Du vil ikke være 70, du vil ikke være 80, du vil ikke være 90, du vil være 100. Ja. Og så setter vi delmålet nå på 110. Ja. Det skal bli moro. Det blir moro. Tøft. Så det bare å tale med Bjørn, og så går det og prater litt med meg hvis du trenger noen tips og råd på noe sånt ting. Men bare gjør det jævlig enkelt. Ikke gjør det så komplisert. Nei. Og så det at jeg har jo tenkt å komme av meg tilbake på trening, men så det han sort I cirkelen da, vet du. Du fikk en liten motivasjonsfaktor til å dra deg inn på gymmet nå, kjenner jeg? Ja. Og det liksom, Bjørn André sa det på snappen her for en liten stund siden, ta deg sammen, ja. Kom deg til helvete på trening. Ja. Og det liksom, ok. Og så det, jeg må bare. Hva gjør du I morgen kveld da? Det på Excel, tenker jeg. I morgen kveld. I morgen kveld, hvordan dag I morgen? Hvordan dag I dag? Lola. Lola? Nei, I morgen kveld, eller morgen da. Eller ja. I morgen kveld. Eller I morgen kveld, altså. Men en av de første dagene så du på treninga. Da må jeg bare reise på Brøttum, ja. Ja, stemmer der. Oppen Espen Nordagen. Ja, der det jævlig bra ut. Han har jo jævlig snøring på mat også, da. Det helt riktig. På trening, så han jo generelt god på dette her. Det den. Så det men bare som om Espen hører på, eller om du sier fra den, så bare de kompliserte, altså sånn jeg bare opplever deg nå, for jeg har 70 akkurat samme stolen som du har 70, så hvis vi gjør det for komplisert, så blir det ikke gjennomførbart i den arbeidsgreia. Altså, først må du bare avlære deg og digge mat, og så kan vi gjøre det litt mer komplisert etter hvert, men de første 2-3 måneder, så gjør det bare dritenkelt. Ja. Bare ikke kortel med noe fancy greier, for det ikke så vanskelig. Nei, og så det, nå har jeg jo fått alle kortene på bordet I forhold til det med motivasjonen. Ja. Kommer til barsatt til treninga. Ja. Jeg var jo nede I Tønsberg og leverte et hus her, og da var jeg faktisk innom Borgerskogen og pratet litt med Egil og Kiki. Kult. Og de folka der. Det hender seg jeg nye om den biten, og da svinger jeg innom da, vet du. Ja, så bra.
Og da sier han Egil at ja, trener du nå liksom? Nei, mangler litt motivasjon og legge ting. Ja, begynn enkelt, sen. Begynn enkelt. Gjør det enkelt. Kjør brøst, armer. Det jo det du får mest ut av I starten. Ja. Kjør på. Keep it simple. Her det klær, her det håndklær. Det ikke noe unnskyldning. Mm. Det liksom, når jeg var innom der, så bare sånn, fileren. Oi. Da sender du en melding til Espen etterpå, og så sier du at du må begynne å røre på det. Det helt riktig. Ja. Og så gjør du det jævlig enkelt, og så tar du de kompliserte stegene litt senere, men nå må du bare få inn den rutinen. Du har hatt det før, og dette fikser du. Ja. Ferdig med det. Helt riktig. Og få en huet at du tror på deg selv, så går det bra. Det. Ja, ja, ja. Ja. Jeg tror alltid på meg selv. Nei, du gjør ikke det, vet du. Det noe du sier, vet du. Nei, helt riktig. Du må si det som jeg tror på deg. Ja, ja, ja. Ja. Og så skal jeg si det da. Jeg tror på meg selv. Ja. Du kan komme til midten av august. Skal vi se. Ja, så kan du være 110 kilo, så kan du si det til meg da. Det en challenge. Ja, det en challenge. Ja. Ja. Veddemål? Nei. Jo. Nei, det jo... Synes jeg kan ta meg ut på en skikkelig biff med deg. Det greit. Ja. Biff jeg glad I. Biff det greit. Da tar vi noe ordentlig med deg da. Ja, det jeg har vunnet veddemål før, ja. Ja, det skal gjøre igjen da. Jeg glad I biff jeg også, så jeg synes det helt topp å ta med noe ut med meg da. Det noen år siden, det noen som påstod at de ikke klarte å gå Prøysen-marsjen. Åja, langer den? Den lengste var 2,2 mil. Oi da, ja, det bedre da. Problemet at de gikk I feil sko, men jeg gjennomførte. Bra. Så han stod på målstreken med 500 kroner I næven, han. Mm. Du har ikke tapt før du slutter å prøve. Det helt riktig. Det litt viktig å huske på. Så. Nei, fy faen, du, jeg gleder meg. Du har en jobb å gjøre. Det har jeg. Ja, og så ikke glem å kose deg underveis. For nå kan dette... Vi kose meg I dag, det kan jeg. Det ja, og vi begge vet at du kommer til å lykkes med det, så hvert kilo du går ned nå inn mot dette... Så blir det en lokal opptur. Det en vinn-situasjon for hver kilo I takk. Ja, ja, det drittkult. Så, og så har du har jo folk rundt deg som kan støtte deg, ja, ja, ja. Motivere deg, ja, ja, ja. Gi deg tips, hjelpe deg. Så du har liksom ikke noen unnskyldning. Og så har du gjort det før. Og så. Ja, ja, ja. Jeg ser jo passere kompisene mine som driver og trener og står på nå og slike ting, og det bare, det jo en motivasjon I seg selv. Artig så. Det kjempeartig. De koser seg også, vet du. De gjør det. Synes det stas. Få alt treningsgleden. Selv om henne sier at det går noen scener og litt sånn forskjellig, men det allikevel, det en motivasjon å se at det liksom dum for dette. Jeg og det skal få dette. Visst folk det. Så. Med det så runder vi av med en challenge. Gleder meg som pokker til augustmåned. Moro. Tøft. Takk for at du tok turen inn da. Takk for det. Takk for at vi kom.